Hjertelig velkommen skal du være til studio direkte her fra Drammen. Og vi har fullt fart her. Vi har jo vår kickoff-konferanse. Og vi har som tema salvelse for en ny tid. Det er jo alltid sånn på når vi er ferdig med sommeren og vi har koblet fra, så kobler vi til for alt det som da skal skje videre da utover høsten. Og vi har hatt noen spennende dager på Gjestegården. Nå har vi flyttet ned til Travehallen som vi leier her i Rosenkrantzgaten i Drammen. Og vi har da med oss da Dioni Beis, profeten, som vi ble kjent med i Israel i 2015, var det vel da han var hovedtaler på den internasjonale kristne ambassades løvhyttefest der nede. Og siden så har vi brukt han en par ganger i året faktisk, fordi han har talt inn da i enkeltmenneskers liv, inn i nasjonen, og taler til nasjonene. Du vet, han er en som presidenter og andre kaller på, president i Guatemala, kaller på han, og han kommer til hans palass og ber og profeterer inn da i hans liv. Og presidenten i Costa Rica, han var jo pastor, og Dioni profeterte noen år før han ble at han kom til å bli en kommende president. Det er jo bare sånn at noen sier at Hanvold, hvorfor tar dere alle disse amerikanerne her? Det var som Gudny Vigrestad fra Vigrestad vitnet om at hun var jo livende, var redd for da amerikanske predikanter. Men hun fikk jo et kunnskapsord der hjemme på Vigrestad av min gode, gode venn, da Joe Martin, om at det satt en kvinne i sofaen, og Gud ville helbrede henne. Hun kom til Visjon Gjestegård, hadde sittet 16 år i en rullestol, med da store, store smerter, og ble bedt for å bli helbredet. Så vi kaller på ulike tjenestegaver for ulike ting. Og jeg tenker på Astrid Gelein, som er en herlig medarbeider med oss nå. Hun også opplevde jo det, at hun ble totalt satt fri, da med apostel Maldonado, når vi hadde møter der nede på stokket. Så vi har sett det igjen og igjen. Vi gjør jo dette fordi vi er sultne, og også fordi at vi ønsker å velsigne deg i de 10.000 av hjem. Alt dette som vi holder på med nå, det er jo en mulighet for det. Og det kommer av et kall fra Gud, først og fremst, og så kommer det av den store Visjon Norge-familien. Og hele tiden så opplever vi kritikk fra media. Nå har Visjon Norge underskudd, nå går det dårlig, nå har de blitt anmeldt for ditt, men de har blitt frikjent for datt. Ikke sant? Hele tiden så har vi dette maset. Men det som er herlig, det er det at du, som er en partner, som er en venn av Visjon Norge, som blir velsignet gjennom TV-ruta, du er med og bidrar. Og vi trenger nå 2000, som gir 1500. Og det er bare sånn at det er klart, nå har vi hatt sommer, og da har det vært tørke for oss, mens vi da har sådd ut til alle andre der ute. Med at vi har sendt mange konferanser her i sommer. Men vi har tro på deg, og du kan ringe inn ditt bønnebegjær også her i kveld. Vi har med oss telefonvaktene. De er jo bare så fantastisk utrolig. Og med meg her i studio så har jeg bønnepastor da, og Svein Lindseth. Svein, ja, vi er jo så takknemlige for alle partnerne våre. Og kanskje folk ikke er en partner, og vi blir det. Ja, og det er klart, Jan, at det er sterkt i denne tid å kunne stå sammen og se hva Herren gjør. Ja. For Herren gjør veldig mye. Vi ser og får en vitnesbyrd, men jeg er også sikker på at i hjemme, Jan, så skjer det veldig mye som vi enda ikke vet. Men Herren vet og har kontrollen. Så ja. Nye partnere, nye familiemedlemmer med oss, de hilser vi alltid spesielt velkommen. Det er det vi gjør. Og da får du ta resten her, og så går jeg ned til koret, og så er vi i gang. Amen. Yes.
Så det som Jan sier, at vi har denne augustinnsamlingen, hvor vi har satt opp som en målsetting at 2000 av oss gir 1500 kroner eller mer. Og det er det mange som har gjort allerede, og det skal vi komme inn på etter hvert i sendingen. Men fortsatt så er det sånn at vi har et stykke igjen til dette målet for august, og vi vil bare inderligt oppfordre deg i takknemlighet og glede, for du er en viktig brikke nå i denne tid for Jesus Kristus. Det koster det vi holder på med, men det er fantastisk å se det som er fruktene av arbeidet, og der er du med. For det er en ting er offeret du gir, men det er fruktene av det du gir. Det er der verdien ligger. Det er der det fantastiske, det sensitive ligger når mennesket får et forvandlet hjerte i sitt indre. Så veldig, veldig bra. Jan var inne på det. På Bønnebyer kan du også sende inn elektronisk kode og bønn til 2210. Men som sagt, innsamlingen her skal du gi på den elektronisk, så er kode visjon. Og så når du skal sende dette gaveløftet, så husk et mellomrom etter kodeordet. Så skriver du inn navnet ditt, adressen din og beløpet, og så sender du det til 2210. Og i tillegg så har vi VIPS med fulle teknologien her i Visjon Norge, så du kan bruke VIPS. Og det er kjapt, og det er enkelt, og det kan du gjøre hvor som helst. Da er nummeret 2210. Det er VIPS-nummeret til TV Visjon Norge. Og telefonvaktene sitter klar som vanlig. 32 21 13 13. Veldig, veldig bra. Så vi bare oppfordrer alle nå til å benke seg i sofaen og følge med på TV og ta imot fra himmelen. Her er det en åndsutgytelse, det er en atmosfære allerede. Og vi bare gleder oss til du og dere ringer inn, og så setter vi ned til møtesalen i Jesu navn. Vær så god. Hjertelig velkommen til alle TV-seere hit til dette møtet. Og vi tror på vekkelse. Halleluja, folkens. Du kan ringe inn til oss og bli herlig frelst i kveld, om du ikke er det. Ta imot Jesus som din Herre og frelser. Du kan ringe inn ditt bønnebegjær, og vi skal sørge for at det blir tatt med. Og da må vi jo synge noe som det er. Jeg tenker på disse sangene som er født av Herren, vet du. De går ikke av mote. Og Åge Samuelsen, han profeterte det for 50-60 år siden, at det er vekkelsesluft over landet. Og det er det vi tror på, så la oss stå opp, og så la oss synge den. Nå er det vekkelsesluft over landet, ikke sant, Levi Jensen? Amen! Amen. Hadal og Ellen og alle sammen. Få se. Kan dere den? Yes! Yeah.
kan ikke bare la dem danse. Kom fram og sving deg. Ja, men når jeg med to kunstige hofter kan danse, så må vel du kunne. Kom igjen! Ungdommen, kom fram og dans! Halleluja, det vekkelsesluft over landet. Kom igjen!
pastoren i Norge, altså. Halleluja. Hadde han visst her i sånt. Ja, halleluja. Skal vi ta den? Levi, han sier det at seieren vår. Seieren vår. Vi har vunnet, og seieren vår. Amen. Halleluja. Amen. Ja. Hallo. Ja, der vi på. Du vet at jeg og Haddal, og så har vi her søster Elin, vet du, vi har jo reist nordover, og så har vi døpt en masse ungdommer i havet, hva kaller jeg, ja. Men herlig var det. Du skjønner at da sang vi det som vi synger på fotballbanen, vet du, når folk vinner og lager ditt vinner, vet du. Da synger vi, seieren vår, seieren vår. Jesus har vunnet, seieren vår. Jeven det går høyt. Amen. Ja, men det herlig å kunne trimme litt på møtet. Takk og lov. Halleluja. For hva det da, folkens? Hva det da? Da det vekkelsesluft over landet. Ja, men kjenner du det i lufta? Det ligger i lufta. Halleluja. Så da tar vi en gang til. Og så kommer du fram og danser, du som ikke har vært her. Ikke vær beskjed nå da. Yeah.
Yes, det er godt å trimme litt. Halleluja, jeg håper det at du har gjort det nå hjemme i din stue. Vi er så glad for det at vi kan så ut, vet du. Og noe av prosjektet våre, det er jo også Visjon Sverige, som er på lufta hele tiden, 24 timer i døgnet, hvor vi når masse muslimer på arabisk og på farsi. Også, og vi har jo medarbeidere med oss her i kveld, og det er Cathy. Cathy, halleluja. Gi Cathy en klapp her. Ja, men du har en sang. Du har en sang. Ja, halleluja. Yes, Cathy, hun er med, vet du, i studio. Vi har studio i Stockholm, og vi har studio i Göteborg-området. Halleluja. Amen. Vær så god. Ok, det står jeg her nede da. Ok, så efter vi har sånt här härligt jubelrop och jubeldans och verkligen har så här gott och härligt i Guds närvaro, det är glädje i Herrens närvaro. Men vi ska ta och sjunga lite grann en, på engelska faktiskt i de här sångerna. Det är två sånger som vi ska bara gå in i. Yes, om vi bara stänger våra ögon och tittar på Jesus i den här stunden och förbli kvar också i den här glädjen, du vet, som Herren har kommit och fyllt det här rummet med just nu. Tack helige ande, vi bara prisar dig just nu för din närvaro. Prisar dig Herre, prisar dig Herre, prisar dig Herre. Bara fixa dina ögon just nu på lammet som sitter på sin tron. Just nu så upplever jag Herrens smörjelse för att ta emot helande. Herrens smörjelse för att ta emot läkedom till dina kropp just nu, till din kropp just nu. Hör mig, Kia. Hör.
han lägger händerna på dig själv just nu. Ingen annan. Oh, you're so worthy. Oh, so worthy. So worthy. Vad du än behöver från Herren just nu. En fresh touch, en ny berörning av Herren. Ta emot av han just nu. Den här låten kan ni. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Lyft dina händer. Sing praises to to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Låt den här stunden vara just nu, bara få bli mellan dig och Jesus. Mellan dig och Jesus just nu. Det här är ett helt momentum. Guds änglar är på platsen just nu för att betjäna dig. Vänd ditt hjärta, vänd dina ögon, ditt hjärtas ögon på honom just nu. Sätt dem på honom. Titta inte på mig, titta inte på någon annan. Titta på honom just nu. Någon minut längre bara just nu genom den här tillfället just nu. Lyft din egen sång till han just nu. Bara lyft din egen sång. Låt din egen sång stiga. Kom igen, lyft, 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 lyft. Fortsätt, fortsätt. Där är det. Chikina na no. Heya mana heya. Oh, re ne ne no se re ke no te re ya. Oh, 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 oh. Oh, ya na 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 na. Ya na no so ro ro ya. Heya na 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 na. Vad en sista gång. I sing praises to your name. Sjung från ditt hjärta. Praises to your name. Oh.
du ha. Katrin. Amen. Halleluja. Vi er så takknemlige for det vi står i. Og noe av det vi står i, det er jo at vi har bibelskole, Visjon Norge, TV og bibelskole. Og det er noe av det som vi brenner for. Vet du, at vi skal trene folk både foran og bak kamera. Og vi er opptatt både av å lage film, TV-program. Nå kommer Jesus-gjengen, fordi at vi trenger å få barneprogram ut. Og vi trenger å få ungdomsprogram ut. Og Daniel, han spiller jo Jesus. Han har forsvunnet, det er bortrykkelsen, så han er borte. Og så er vi selvfølgelig også opptatt av å trene folk både foran og bak kamera. Så bibelskolen vår, den er jo da sånn sett todelt med undervisning. Og også da misjon. I morgen så kommer pastor Doru her, og vi kommer da til å ha bibelskolen ned til Moldova, og at de blir igjen der nede etter vi har kampanje, som vanlig i januar, for da å lage et eget TV-program som elevene da står for. Og dette her er jo da veldig viktig. Uansett om du er hvor gammel du er, eller din bakgrunn spiller ingen rolle, det er sak om du er villig til å følge Jesus. Halleluja. Og det andre som vi trenger også arbeidere, for høsten er stor, arbeideren er få. Og det er det der vi har, der borte, som vi har Jesus-pub, for å si det sånn. Så ønsker vi å ha meetups. Og Levi, han tente på når han var med og så de lokalene. Halleluja, ikke sant, Levi? Ja. Amen, ta mikrofonen. Halleluja. Vi har tro på det. Dette, som jeg sier, at når vi ble kjent med Levi og hørte om han, så var jo han under radaren til det som heter kristne menigheter og forsamlinger. Ingen frelste sånn voksne visste hvem han var. Men ungdommen visste hvem han var. Han er jo stjerne, ikke sant? Han er jo popstjerne, som folk løper etter, altså disse ungene løper etter han. Amen. Og da når vi hadde meetups og var med på noen meetups med han, så kjente jeg det at hei, halleluja, han når en masse mennesker. Og det er pip åpen. Ungdommen er pip åpen. Så før de får tak i dop, og før de får tak i alt mulig annet søppel, så må de få tak i Jesus. Amen. Ikke sant? Amen til det. Kjære ja. Jesus, altså. Det er råttenskapet som Satan kommer med dårlige alternativer. Vi har real ting. Det er Jesus. Ja. Amen. Ja. Det er bare det som gjelder. Så vi er veldig glad at vi har med deg også nå i ungdomsprogrammene vår. Amen. Ja, amen. Ikke sant? Jesus. Der kommer Jesus. Ja. Halleluja. Det er bare at han har caps. Halleluja. Ikke sant? Hei, yes. Jesus. Hallo, hallo. Har du kommet tilbake allerede? Da må du svare meg på hebraisk, for han snakker hebraisk. Ken, akshav bati. Ja, så du har kommet tilbake? Nachon, ken. Ok. For å lage TV-program her på Visjon Norge? Nachon, bishvil levarech et haolam im ha-brecha. Kjempebra. Velkommen skal du være. Toda. Halleluja. Amen. Yes. Takk og lov. Og det er klart det at, ok, man sier at det er bare eldre folk som ser på Visjon Norge. Det er bare tull. Ja, det er tull. For det er masse ungdom og mange. Jeg hadde møte med en på Høyt Strå, som jeg var i et forretningsmøte med, og hun sa det. Ja, det er jo utrolig mange, sier hun, som ser på Visjon Norge. Amen. Så det vet vi. Og da er det godt at vi kan koble med deg og også sosiale medier. Amen. Og legge dette ut på YouTube og så videre. Ja. For det, du er jo en TV-kanal selv.
Ja, jeg ikke fremme der når det gjelder media. Jeg har holdt på lenge med media, så det, ja. Det det, så jeg har bygd opp en stor her. Amen. Ja. Og det, det vi trenger, det jo unge. Vi trenger barn og unge som kan være med og så få dra dette videre. Halleluja. Og det derfor lokalene så klare der. Det bare å invitere. Amen. Glory, sier jeg da. Det går så inn I de visjoner som jeg har, som jeg går og bærer på, så det var kjempebra. Amen. Halleluja. Så vi kan ha meetups der. Ja. Halleluja. Så, så vi må møte, han møter et behov, og så må vi bare kaste oss på det. Ikke sant, Daniel? Ja, jeg vil definitivt si det. Ja. At det en hunger der ute blant de ungdommene som Amen. Og jeg har jo sett det, sånn som Levi jo på Snapchat. Det kjempekult. Ja. Snap, han snapper, og det krever noe 1 million visninger I måneden. Det jo ganske heftig blant ungdommer I Norge. Så klart at Levi, han når jo til hele, hele Norges ungdom, så å si, og barn. Og, og deler der om Jesus, og bare når ut og... Det har vært så artig å ha vært sammen med Levi nå på tur I Nord-Norge. Og alle som har blitt frelst. Og folk blir frelst og møtt, så det utrolig spennende. Så jeg merker at ungdommer kommer til meg og spør dem, hvordan kan jeg bli frelst, spør dem. Hvordan kan jeg få tungetale? Hvordan kan jeg få kontakt med Gud? Amen. Og skal jeg døpe meg? Det sånn spørsmål som de har. Og jeg bare ser en lengsel de har, og vi får lov å fylle det behovet. Og vi trenger at de skal oppleve Gud. Oppleve det overnaturlige, oppleve den hellige ånds kraft. Den hellige ånd skal ikke gjemme seg, vi skal vise den frem. Vi stolte av den hellige ånd. Vi stolte av Guds kraft. Vi elsker det. Halleluja. Så det den hellige ånd. Og da tenker jeg på, ok, vi kan ikke nå ungdommen med liksom røyk, skyer og heavy... lys og heavy musikk og så videre. Nei, det på en måte det real ting, og jeg har jo hørt hva du preker. Det jo himmel og helvete. Det jo synd og nåde. Ja da, hvor leverer Du har jo noen kraftige meldinger. Folk sier at jeg røff og tøff, men det blåser jo parrykken av meg. For å si det sånn. Amen. Så det bra. Halleluja. Så vi trenger folk. Vi trenger mødre og fedre som kan stille opp. Amen. Halleluja. Da må du si fra, ja, når du klar til lokale... Ja, vi klar til å invitere barn og ungdom nå bort der. De tar med seg malespann, bare kaster maling på vegger og det hele. Og vi bare overlater de lokalene da til barna. Hører dere barn? Ja. Dere klare? Ja. Og da lage møbler og det hele, og kjøkkenet står der, det bare å ordne pizzaer, og hva enn ungdommen spiser, jeg skjønner ikke det, men datteren min husker kebab. Og jeg sier, sånn mat spiser ikke jeg, sier jeg. Du får ikke I meg kebab, du gæren? Men jeg skjønner det at jeg en annen generasjon. Skjønner du? For jeg vokste opp med bløyta rundstykke, pølse og bløyta rundstykke. Ikke sant? Så heldigvis det en kiosk her I Drammen som har det ennå. Det Dalen kiosk. Den ligger der ute. Ja, så jeg heller meg en tur der og får to I bløyta med da sennep og løk og lumpe over. Dit må du være med en dag. Det skal jeg være med. Vet du. Ja, halleluja. Jeg tenker at når du når de trava siste løpet der borte, og du har klart å overta, så må du si fra, så fyller jeg og Daniel fyller lokalet Amen. Der borte. Vi har jo overtatt allerede. Ok, Amen. Da skal jeg begynne å annonsere, ja. Ja, flott. Så blir vi enige om noen dager I uka, så vi da. Amen. Da har vi midt opp der. Halleluja. Og noen dager så kommer Jesus igjen, og du vet det, bare noen dager til. Halleluja, jeg skremmer jo vett av folk når jeg sier at det bare noen dager til, men hør nå her. 2 år, 3 år, 4 år, 10 år, det bare noen dager, det bare noen øyeblikk. Halleluja, vi har ikke tid til å sitte på ræva, vi må jobbe. Ok, du kan sagt det. Amen, fint. Takk skal du ha. Amen, det andre som selvfølgelig vi opptatt av, foruten bibelskole, det også da, kan du si, å være innenfor Gud og virkelig be. Amen. Og som jeg sier, hadde det ikke vært for forbønn, og at vi var sterke I bønn her på Visjon Norge, så hadde ikke vi kunnet stå I den krigen. Og
En fredag I måneden så har min kjære kone, hun har våknet opp til bordet. Ingen, kom her. Amen. Og si hva våknet opp til bordet Amen. Nei, det var Dionne Bay som profeterte at jeg skulle reise opp, han skulle bruke meg til å reise opp bønnekrigere. Og så skjedde det en gang, og så kom han tilbake år etterpå, så gjorde han det samme da, og så var vi også nede I Israel, hvor vi var sammen med Anna Maldonado, og hun sa det jo, du må bygge, dere må reise, for dere har for få, trøkket så stort, og dere har for få forbedre. Amen, og så det klart at Gud har lagt bønn, vi har en fantastisk bønneleder, Svein, jeg mener gode Gud, altså han sånn, han og Jan, de sånne bulldosere. Amen, han bare daglig der og bare ber fra morgen til kveld, og han bare oppe fantastisk. Klokka fem om morgenen. Fantastisk. Det ikke å lure på hvor Svein han oppe fem og oppe og ber. Ja, men ikke sant, så har vi forskjellige, og vi har alle forskjellige kall, og vi har alle ser forskjellige og opplever forskjellige ting. Mm. Og det jeg på en måte bare opplever at jeg kjenner at det veldig viktig å komme innenfor tronen, amen, legge av seg sitt eget, for at vi kan be en hel hev med bønner I det naturlige, og bønnebegjæret, de kan stå, vi kan jo be og be og be og be og bli helt slitt oss helt ut. Ikke sant? Fordi det så mye bønner å be. Det så enormt med behov. Men hvis vi søker han bare virkelig for å komme innenfor han først, amen, og så begynner han å vise oss hva vi skal be om. Og det kanskje en mer profetisk forbønn, at Gud begynner å vise oss ting vi skal ta tak I, ting vi skal løse og binde. At det går kanskje mer på den type bønn, ikke på å be og spørre Gud om noe, men samarbeide. Med han. Og det krever at vi søker han og kommer innenfor han først, og da må vi bruke tid først med han. Så vi har ikke bare fredag kveld, vi har lørdag formiddag også. Og det så fantastisk, for at damer elsker å være sammen også. Så vi har god tid. Ja, det mer om natta også. Vi kommer sammen, amen, og vi søker og virkelig bare presser oss inn på fredag. Amen, og nå, vi får gjort masse, men på lørdagen, det da vi skikkelig jobber også, for da vi liksom, da vi skjerpa, da vi liksom kommet inn for, og da bare bang, bang, bang. Og opplever at vi får gjort ting, så, og det en begynnelse, og det herlig samtidig som vi har fellesskap, man kan overnatte på gjestegården, man kan selvfølgelig holde på hele natta hvis man vil, den som vil det, vi har hatt noen ganger hvor vi har holdt på til 3-4 tida, men ofte så går det liksom at man forsynt kanskje, liksom når man har holdt på en stund, og så har vi litt samfunn, og vi har herlig frokost og fellesskap, og så har vi også lunsj etterpå på lørdagen. Og det for å være sammen, fordi at fellesskapet med hverandre, det jo like viktig. Vi kan jo ikke bare rundt og være åndelig, liksom det å ha fellesskap og være sammen. Amen. Mm. Så vi har neste fredag, eller nå til fredag faktisk, ja. Så det bare å komme. Yes. Amen. Da det bare å komme. Amen. Flott. Amen. Og så meld deg på Bibelskolen. Vi har med Grete her. Kan ikke du komme her? Halleluja. For nå det snart Israels tur, vet du. Opplev Israel, og da skal du reise med Visjon Norge på Løvehyttefesten. Grete? Ja, men du og mannen din har begynt å bli fast med Visjon Norge her nå. Hva opplever du på disse turene? Det fantastisk. Det har vært kjempeflott.
israelitene liksom, ja. Ja, over at vi faktisk kommer og vil støtte dem. Ja, det synes jeg har vært veldig sterkt. Halleluja. Amen. Mm. Så da det en ny tur. Nå, den 9. til 19. oktober. Vi har en del plasser med, og vi har jo Tom Leverens. Han jo en av reiselederne, faktisk. Ja, jeg har blitt så videre om reisleder til Israel i år. Mm. Og det, hør nå. En arkeolog drar til Israel, for det et spennende land å grave i. Og han gravde, og så ble han helt i fyr og flamme. Han hadde funnet en trapp i ørkenen. Hører du hva jeg sier? Han fant en trapp i ørkenen. Han for inn til Riksantikvaren i Jerusalem og sa, jeg har funnet en trapp. Den trappen så vi på i fjor, og vet dere hva det var? Josvas alter før de inntok landet. Halleluja. Sånne steder kommer vi til, folkens. Amen. Ja, og vi har jo fellesskap med Gro Venske, vet du, som mer eller mindre født i Israel. Freja Hansen var jo sjømannsprest der fra, faktisk før Israel ble grunnlagt. Og jeg mener, hun jo levende leksikon når det gjelder Israel. Så hun med oss inn til Samaria. Ja, og hun også sammen med reiserederen vår som vi har hatt fast flere ja. År. Mm. Det helt fenomenalt, disse reiserederne som virkelig kan historien også. Og Faye Hansen, hun et leksikon. Det helt sprøtt. Altså, det så det kjempebra. Halleluja, vi gleder oss igjen. Amen. Og det som var veldig sterkt da vi gjorde med Josva Salter, det jo det at alt stemmer. Alt stemmer i forhold til det som står i Bibelen, ja. Og det veldig trostyrkende. Ja. Ja. Amen. Så det liksom, Gud blir levende. Amen. Takk skal dere ha. Amen. Ja, meld deg på, ring inn. Vi har Johnny Bass nå. Han preker her i morgen klokka 11, og i morgen kveld klokka 7:30. Og hvis det folk her som trykker på, så kjører vi også møte mandag kveld, for å si det sånn. Halleluja! Men dette her med hvorfor, fordi at det mange som opptatt av det som jeg har nevnt her, at hvorfor har vi amerikanske predikanter? Det så på en måte det så fjernt fra norsk kultur og tradisjon. Men grunnen til det jo fordi at disse folka lever i vekkelse. Noen ganger så det bare sånn at en profet blir ikke foraktet annet sted enn på sitt hjemsted. Amen. Det bare sånn. Derfor det, hvis jeg sier noe, så liksom griner folk på nesa. Men hvis en amerikaner eller en annen kommer og sier det samme, så det, åh, så fantastisk liksom. Åh, det ny åpenbaring. Skjønner du? Det bare sånn det er. Så vi så takknemlige for det at, ok, vi drar tjenestegaver for at folk skal møte Gud og få det ekstra. Og Astrid Gelein, jeg mener, du har jo vært med i, altså Astrid, hun har jo vært med på det meste. Mm. Ja, du har vært med i Kvinner i nettverk, som en herlig bevegelse. Det begynte lenge før det da, vet du. Hæ? Det begynte lenge ja, før det. Ja, det begynte lenge før det. Amen. Men du har vært med i mange, mange sammenheng. Ja. Men allikevel, så det klart at når jeg møtte deg, så tenkte jeg, for det at jeg sa, kan ikke du bli med? Mm. Nei, jeg tør ikke å fly, vet du, sa du da. Mm. Så jeg, og jeg tør ikke å overnatte noen andre ser. Nei. Og ikke uten Tom. Nei. Nei. Og ikke noe annet land. Nei, og ikke noe annet land. Nei, ikke noe annet nye senger. Nei, ikke nye senger, og jeg må ha jeg må ligge i en spesiell stilling. Oppover, ikke sant? Med hodet. Så tenkte jeg, dama... Nei, jeg har 7 år på universitetet, det har ikke du.
Nei, men det var ikke sånn. Nei, jeg skal bare si, sikkert tror jeg helt tjukk i huet, men jeg var full av angst. Ja, du var full av angst. Full av fobier, helt bunnet, men likevel helt sånn, jeg har vært helt sånn strålende lollipop hele livet likevel. Ja. Så jeg har ikke gått rundt sånn, jeg lurer det, jeg tøkk å fly. Men det er bare, det er bunnet, og fri er fri. Ja, bunnet, og så hadde du metall i armen. Ja, metall i armen, og gikk på armen sånn. Sånn gikk jeg med armen. Ja. Men så... Så kom du bort til disse gærne Visjon Norge-folka. Nei, jeg ble velsignet av at jeg knakk sammen, for jeg hadde det så vondt, at jeg orket ikke å være mer stolt. Det kommer til et punkt hvor du må gå ut i ørkenen. Du går ut i ørkenen. Du har masse å støtte deg til. Jeg hadde 377 minst støtter, og jeg gikk liksom av gårde med de støttene mine. Alt jeg støttet meg til. Men så havnet jeg ute i ørkenen, og der kjempet jeg med Gud og vant. Og når jeg kom ut av den ørkenen, så er det bare en støtte. Og jeg støttet meg til min elskede. Derfor så står det i skriften, hvem er hun som kommer ut av ørkenen, støttende til sin elskede? Halleluja! Det kan du også gjøre! Woo! Men så skjedde en forløsning da, når vi hadde Maldonado nede på Stokke. Det var din skyld. For hadde ikke du vært så... Hadde ikke du... Du så jo gull i meg når jeg trodde at... Bare gråstein igjen. Så du gull. Og så du til og med gull i Tom. Og han var jo bare kjempetørr lutheraner og verre enda. Og han... Han satt sånn på bønnemøten hjemme, vet du. Shh, ro deg ned. Så. Han var helt håpløs. Han hadde så vidt begynt å løsne. Han dansa på det ene beinet. Men... Så du gull i oss, Jan. Og det er ikke nok med at du ringer, så spør du, ja, om vi ville være med å være sånn Ørsel. Aldri hørt hva Ørsel. Jeg slo opp i Wikipedia, ja. Jeg sa bare ja. Ørsel. Aldri hørt om. Ørsel. Er det Ørsel? Ja, det betyr møtevert. Møtevert. Og så sa jeg til Tom, kan ikke du være med? Vi må tjene Gud sammen. Skal jeg bare stå som en stilk, akkurat som jeg er en gressenke, så henger du etter meg. Det ser så dumt ut. Og så sa Tom, ja, hvis jeg blir spurt, så skal jeg gjøre det. Så kom det en telefon. Nei, Tom Leverens, vil du være catcher? Og Tom sa bare, ja, det vil jeg gjerne, han skjønte det var Herren. Og vi oppe på Wikipedia, eller sånn på Google, catcher. Og ja, det var sånn, no, ja, ikke sant? Vi hadde aldri hørt om de greiene. Så hadde ikke du, det er derfor noen må se gull i deg. Jesus gjør det jo, men noen mennesker må også se gull i deg. Så han begynner å snakke om oss som om vi liksom er de stjerne, og så er det så vidt vi liksom har øya åpne. Men derfor så siden jeg var der, siden jeg ble bekreftet og anerkjett og ønsket og velsignet, så kom jeg der på det der Maldonado-greiene. Mm. Og jeg visste ingenting. Han sa bare, jeg tenkte meg rasende fart, og alle de sangene, jeg hadde eget sangkor, og så plutselig så, og jeg og Tom, jeg tenkte, stakkars Tom, han helt knusktørr. Og så, vet du, da sier plutselig han der, nå, I'm gonna count to three, jeg skal telle til tre, strekk deres armen opp, det er hvor hjelpen deres kommer fra, det er himmelen. Så skal dere se et under. Og så sa han, og alle dere med metall i armen skal bli fri. Nei, ikke armen, men nå er jeg helt på jordet, vet du. Alle dere med metall i kroppen skal bli fri. Og så sto jeg og tenkte meg selv, jøss, har folk metall i kroppen? Og så tenkte jeg plutselig, det er meg! For jeg hadde ikke tenkt på det metallet. Jeg ble operert når jeg var sånn 12 år, og hadde sånn nagle der, og de prøvde å ta den bort. Og de fikk den ikke bort, så den ble der inne. Og de sa, du gjør jo ingenting, du skal jo ikke fly rundt liksom med backflip og gå på hendene. Eller ingen som ser at du går jo ikke sånn, liksom. Det gjør ikke noe, men liksom bare går litt sånn. Så var ingen som så det, jeg hadde ikke tenkt på det en gang. Men da tenkte jeg bare, og så sa han sånn der, 1, 2, 3, wow! Og jeg datt rett i gulvet, og Tom tok meg imot, for han tenkte nok at nå skjer det noe med hunden gærne her, ja, men han sto støtt. Og jeg gikk i bakken, og Jørn Strand gikk i bakken, og du tok imot han nå, han var catcher, vet du, han tok imot hele fjøla. Og så var det bare det, altså, at jeg strakk ut armen min. Og så kommer selve Stian Hanvald, for meg var det som Kong Harald på den tiden siden. Ja, for først hadde jeg syntes han var kjempedum, og så plutselig var han var et bønnesvar. Han ble forvandlet til å være verdens dummeste mann til et bønnesvar. Så tar han meg, og da synes jeg akkurat som Kong Harald tok meg sånn, kom her, Astrid, nå skal vi to gå opp her. Og så gikk vi på scenen til Maldonado, og jeg har det bildet enda i en rosa jakke. Så jeg blir litt fjollete, vet du, jeg er egentlig litt sånn. Men jeg var så glad, så sto jeg der med Maldonado og vitnet da. Ja. Men det var en lang historie kort. Mm. Eller kort historie lang. Men i alle fall, metall forsvant. Nattskrekken forsvant.
Mm. Jeg sluttet å sove i oppoverbakke, jeg begynte å fly til Israel, og de to første turene så fløy jeg med Sobril, 10 milligram. Jeg har aldri tatt det før, aldri tatt det siden, men jeg tenkte noe må jeg ha. Men så tredje turen min, så glemte jeg å ta Sobrilen, den lå i lommen, jeg var Thomas stiv av skrekk. Tenkte nå laver hun sånn der nødlanding, men han turte ikke å snakke til meg, men da bare kjente jeg, wow, det borte det også, wow! Halleluja! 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 Nå skal jeg si noe til deg. Det er ikke... Så sier jeg, men... Åh, var det en som ble så skuffet? Åh, det... Jeg synes du sa på TV at det hadde blitt løst. Så lumpent å si sånn til meg. Det var dårlig gjort. Stakkars meg som ikke har flytt noen vei. Jeg synes det var fint og kult at jeg fløy med Sobril. Jeg sier det for alle dere andre som blir løst gradvis. Ikke sant? Ja. Ja, men det var et under. Og i dag trenger jeg ingenting, og jeg gjør mye rart. Jeg er overalt i verden med deg. Ja. I hvert fall Moldova. Ja, halleluja. Ja, men det er jo... Og det er jo... Jeg synes jo det er sterkt, for hun er jo spesialsykepleier. Ja, ikke sant? Ja, ikke noe små. Ikke noe barneskiren. Ja. Jeg bare nevner det. Det er... Men jeg skammer meg ikke, det skal jeg ha. Nei, men det er jeg bra. Jeg skammer meg før. Jeg skammer meg, og jeg har litt sånn det jeg skulle gjort for lenge siden, unnskyld. Men jeg skammer meg for salvelsen før. Mm. Hadde jeg blitt vist sammen sånn der, for eksempel, seieren er vår? Og Tom Lavrens, at han sitter på første benk på sånn seieren er vår og Lev Jensen. Det er et mirakel. Folk må begynne å tro på Gud bare av det. For vi har sluttet å skamme oss. Halleluja! Wow! Jeg elsker salvesen. Nå skal jeg bare si det siste jeg skal si. Før var jeg livredd for noen skulle se oss der, at vi skulle kobles opp mot de folka mistet anseelse. Men så lå jeg noen timer i Guds nærvær, så hele Norge så på, og da tenkte jeg, da mistet jeg mitt siste ansikt. Men nå skal du høre hva du skal være redd for. Det eneste du og jeg må være redd for, det er at vi skal slutte å høre Guds stemme. Det er det eneste som er kjempeskummelt. Og nå sier jeg til Gud, du kan si hva du vil til meg. Bare ikke slutt å snakke til meg. Og Gud har lurt meg på den måten at han har ført meg inn i vinhuset, og han spanner om meg kjærlighet. Og jeg har blitt rett og slett ruset å være inn i Guds kjærlighet. Og hvis jeg skal komme ut av Guds nærvær, så blir jeg helt fortvilet. Så nå lyder jeg Gud med en gang. Så Gud sa til meg, nå skal du spandere på en dame til Israel. Ja vel, sa jeg. Og så bare gjorde jeg det. Halleluja! Derfor må jeg bare si, i dag om du hører Guds røst, hopp ut i det Gud sier til deg. Du må ikke vente til i morgen. Gud er en gentleman, men han er hellig. Så hvis han i det hele tatt har begynt å snakke til deg, bare gjør det i full fart. Og det er det eneste du må være redd for, det er at han skal slutte å snakke til deg. Halleluja! Rabashagarabaini! Wow! Halleluja! Ja. Ja. Skulle det være noe mer før det stenger? Ja. Nei, men det er jo herlig at folk får møte Gud. Og ja, det er jo herlig. Tom og Astrid, de har jo 8 barn. Og hvor mange barnebarn har du? 18 eller 19. 18 eller 19? Jeg tror det er 19 nå. Ja. Det er jo fenomenalt. Amen. Og da tenker jeg liksom på dette her, for det vi snakker om mye på Visjon Norge, det er jo loven om å så og høste. Moren din, hun var hekta på Visjon Norge. Hun var ekstremgiver. Ja, og hun ga hele tiden, ja, til Visjon Norge, ja, og sådde inn. Ja. Og jeg tror at hun sådde inn for datteren sin og svigersønn og barnebarna. Ja, amen. Helt opplagt. Ja. Du vet, hun lå på sofaen. Hun lå på sofaen på Gullmann Brygge der hun bodde. Men fortell meg. Astrid, jeg lå på sofaen min med den venstre hånden under hodet. Ja. Og så jeg på TV. Og så sa de på Visjon Norge, og det var en fra Afrika, eller mulig det var Dionne Akkepeiling. I hvert fall så var det en som hadde sagt, du som gamle dame som ligger på sofaen din og holder venstre hånd under hodet, du skal så inn 20 000 for dine barn og barnebarn. Og
Gid av meg, tenkte mor og ringte til Visjon Norge. Skjønner du? Hun har bare skjønt det. Gjør det med en gang. Ja. Halleluja. Ja, og det er klart, moren din, hun var jo da, hun var jo, hva skal jeg si, hun var jo en teolog og forkynner, og når Karsten Isaksen, den mest populære presten i Norge, vittnet, så sa han at det jeg har lært best, det har jeg lært av fru Gelein, han sa, han skrev det i bøker, han skrev det overalt, du skjønner, han vokste mye opp hos oss i Nysendekavelse i Oslo. Og så gikk han på MF, men så skrev han i bøker og artikler, så skrev han, det jeg har lært, og virkelig har lært, det jeg har lært hos Erna og Paul Gelein. Mm. Og det var helt sant, for min mor levde så sterkt for Jesus, og min mor var i menighetsråd i Vestrake kirke. Hun sto med høye hæler og lakkete negler og røkte så steit med munnstykket. På kirketrappen. Og her sognepresten stod på pipe, og de var liksom i menighetsråd, og jeg tenkte, men der var det Kyrie Eleison, men jeg ble frelst på den Kyrie Eleison. Og min mamma ble frelst der. Ja, så her. Nå var det jo ikke, kanskje litt for mye da. Ja. Men hun var jo ikke hvem som helst. Nei. Nei. Så at hun da, altså at en sånn anstendig dame, drev og sådde inn til Visjon Norge. Ja, det var bare Herren som berørte henne. Det var bare Herren. Ja. Men du må huske på, når et menneske har gått, blitt berørt av Gud, når hun var 25 år, så kommer Gud inn på baderommet. Jeg var 5 år. Jeg så ham som barn. Jeg må si til deg som bønnebarn over hele Skandinavia. Halleluja. Det et vittnesbud fra meg. Jeg Amen. Så ham som barn. Ja. Jeg så ham komme med sin herlighet over min mor på badekar i Nysendekabelsvei 7. Og hun bare kastet seg på badekarkanten og ropte på Jesus. Og siden det så ble hun et ildvitne. Halleluja. Amen. Det er sterkt. Det er sterkt. Ja. Og da sier jeg det at, ok, det hun gjorde, det var jo så for dere. Ja, og det er virkelig sant, Jan, fordi at hun har visst, stakkars mamma, jeg husker bare sånn fellesmøter i Grimstad kirke, og da var mor begynt å bli så trett, og så hadde hun en lapp hun skulle lese opp, sånn Kyrie Eleison-vers, og så hadde hun en som sa, men Astrid, nå må du ta over. Ja. Og fra da, vet du hvordan det ble? Da ble jeg leder i fellesmøterkomiteen i Grimstad. 11 kirker og menigheter i samarbeid. Mm. Og da fikk jeg stafettpinnen. Mm. Og så fikk jeg vokse inn i det hun hadde sådd et helt liv. Mm. Og så ble det frukter av det. Det ble frukter. Og vi har jo med sønnen din her, Martin. Kan ikke du komme hit, Martin? Ja. Yes. Amen. Halleluja. Så her går det i flere generasjoner. Halleluja! Fordi at folk da sår. Amen, Martin. Yes. Du var jo sikkert et mareritt for både deg selv og for foreldrene dine. Nei, han var ikke mareritt. Jeg er mammaen, jeg må få si hva han var. Ja. Nei, han var ikke noe mareritt. Ja. Han var det beste jeg hadde. Ja. Og jeg sluttet ikke å så gull i han, sånn som du så gull i meg. Jeg så alltid gull i han. Men nå må Martin snakke. Ja, unnskyld. Eller jeg kan stå her bare. Ja, nå må han snakke. Nå må vi høre. Nei. Ja, altså, men det som er poenget, folkens, hør her. Ja. Det som er poenget, det er, her dreier det seg om generasjoner. Mm. At det vi sår, det har betydning for generasjoner. Ja. Ja, jeg var rusmisbruker helt fra jeg var 16 til jeg var 26. Mm. Og da møtte jeg veggen i ørkenen. Ja. Da var det ikke noe mer å støtte seg til. Og jeg hadde jo også sett han som barn, både gjennom min bestemor og min mor. Og hadde vært en kristen ungdom og levd for Jesus, og så skjedde det saker og ting, og så kom jeg bort ifra det. Mm. Så da knelte jeg ned alene i stua mi, hjemme i Juskerstredet 4A. Mm. Og jeg husker jeg gjemte meg for vinduene. Selv om jeg var full av angst og deprimert og hadde lyst til å ta livet av meg, så tenkte jeg liksom på de menneskene på utsida. Det er utrolig mye rart man kan tenke på. Men der nede bak pipa, så ingen kunne se meg, så ropte jeg på Gud, og da kom Gud inn i livet mitt. Mm. Og det er rart jeg tenker, nå er det jo snart 20 år siden. Men jeg klarer aldri
og nesten å tenke på det og formidle det uten at jeg begynner å gråte, for jeg er så uendelig takknemlig. Før jeg hadde sluttet med noen ting av alt det som jeg drev med, med rus og alkohol hver dag, og alt det som tilhører en sånn livsstil, før jeg hadde sluttet med noen ting eller begynt med noe nytt, så flyttet han inn I hjertet mitt. Jeg synes det så stort at han gjorde det på den måten. For det sier meg det at det Jesu blod, det renser hvit som sne. Og da får jeg lov, ja. Det kan vi klappe for oss. Halleluja. Men det som også sterkt, det var jo det du alltid hadde en åpen dør hos. Ja, men jeg husker mamma sa en gang at nå orker jeg ikke mer. Da var jeg ute etter å få noe mer penger, var stadig noen penger skulle ha tak I. Og hun ga penger og ga penger og ga penger. Hun. Det ikke bare til TV-show Norge hun gir, hun gir en del til meg også. så da, men da sa jeg, nei mamma, det gjør du ikke altså. det går ikke. Du må ikke forlate meg nå. For hun liksom prøvde å si at hun hadde fått nok, og var sliten, og, og skjønte at de pengene bare gikk gal vei. Ja. Ja, jeg var jo men, helt håpløs. Men hva betydde det da, at du hadde Tom og Astrid som du visste ba for deg? Og... Nei, det betydde jo alt. Ja. Jeg ser det I forhold til de vennene mine som holder på enda. Så det jo det at, å ha noen som ber for deg. Jeg hadde en bestemor, hun kom på besøk med den røde veska si. Et års tid før jeg ble frelst, så begynte hun å besøke meg. Hun pleide ikke liksom å besøke meg alene, vi treffes jo I familieselskaper og sånn. Og så satt hun seg ned med veska si, inn I kåken min der, med piper der, og brennevin der, og alt mulig rart. Og så snakket de med om Jesus. Begynte å så inn. Halleluja. Og mamma profeterte. Og... Amen. Så da gikk det den veien. Ja. Ja, men, og så skjer det kjedereaksjonen, og så blir det en god venn, Sherwin, som var muslim. Ja, det var helt utrolig. Ja. Han ble også frelst da. Ja, det var Når du tok imot Jesus, så ble han også frelst. Ja, det var herlig altså. Ja. For det var akkurat sånn som den dagen når jeg tok imot Jesus, og han flyttet inn selv om jeg var helt gæren. Så når jeg fikk lov å være med og lede skjerven til Jesus, så var jeg nesten enda galere, for da hadde jeg fått en hellig ånd opp på alt det der. Så jeg hadde ikke fått helt orden på alt mulig enda, så jeg var jo nesten litt grensekotisk, men jeg var full av en hellig ånd. så da jeg ringte jeg til skjerven og sa at himmelens og jordens herre har tatt bolig I meg. Og det synes han var skikkelig ok, av en eller annen grunn. For da hadde han lå seg inne alene I 3 dager og bedt I Buddha eller Allah eller Gud eller et eller annet, for nå måtte han ha hjelp, for han ville hoppe fra 11. etasje hjemme I blokka til foreldrene sine I Kristiansand. Så da fikk jeg lov å servere på en sikkert veldig original måte evangeliet til han, og så ble han frelst. Amen. Så da var vi to. Så en kjedereaksjon. Gi dem en herlig klapp her. Ja, takk skal dere ha. Amen. Og nå tjener dem Jesus. Halleluja. Ok. La oss stå opp og så prise Herren her. Amen. Før vi da slipper vår bror, da Johnny Bays på. Jeg har en elv av levende vann, en kilde som aldri vil bli tom. Det en åpen himmel som du forløser, og du lar oss alltid slippe til. Hvem som vi tar det på nytt igjen? Jeg har en elv av levende vann, en kilde som aldri vil bli tom. Thank you.
Takk til Vision Praise Team. Vær så god sitt. Da ønsker vi Dioni, Bass. Halleluja, velkommen. Amen. Og han har med seg lovsangslederen sin, tolket av Jan Jon Åge Skuland. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes. That was powerful. Det var mektig. You know I like that. Would you stand on your feet just one more time? Vær så snill og stå på dine føtter en gang til. Praise the Lord. That was powerful. Det var mektig. That was powerful. Det var mektig. Will you raise your hands one more time and pray in the Holy Ghost just like you were just now? Akkurat som du gjorde. Yes, abramashai rararanista. Yeah, there it is. We call out to your name, Jesus. Oh, Jesus. We glorify your name, Jesus. Let every chain break tonight, Jesus. Let every stronghold come down tonight, Jesus. Oh, manifest your power in this place. Manifester din herlighet og kraft i dette sted. Angels be positioned. Englene må slippe seg I posisjon. To minister to those that are in need. For å betjene de som behov. In this place. På dette stedet. Amen. And in different places here in Norway. Og på forskjellige steder I Norge. And in the nations of the world. Og I nasjonene I verden. Oh, manifest your glory, Jesus. Manifester din herlighet. Call out to his name today. There's miracles as you call out to his name. There's healings in the body of you call out to his name. Now wave your hands in the air. Let me see you as you pray in the Holy Ghost. Just wave your hands in the air. Let me see you as you pray in the Holy Ghost. Let me see you as you pray in the Holy Ghost. When I count to three, you're going to lay hands on yourself. You're going to declare miracles in your body. Healings in your body. One, two, three, do it now. Do it now. Arthritis, be gone. Diabetes, be gone. Stomach problems, be gone. Jesus, manifest your power today. Jesus, manifester din kraft I kveld. Come on, clap your hands to Jesus. Løft dine hender og klapp til Jesus. Yeah, you can clap your hands to him today. Klapp dine hender til ham for han. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. There's a great anointing flowing in this place. Det en sterk salve som flyter på dette stedet. Can you feel it? Kjenner du det? The atmosphere is charged with the anointing. Atmosfæren ladet med salvelse. And I'm excited. Og jeg oppramt og begeistret. Today we go to another level. I dag skal vi gå til et annet nivå. Today we go deeper. I dag skal vi gå dypere. Can you tell someone, go deeper? Kan du si noe, gå dypere. Go deeper. Gå dypere. Go deeper. Gå dypere. Oh, we're excited. Vi begeistret. My God, we are excited. Gud, vi begeistret. Oh, mashebra masha. Somebody's being healed from kidney problems right now. Noen helbredet fra nyreproblemer akkurat nå. Yeah, clap your hands to Jesus as he heals right now. Gi en applaus til Jesus når han leder noen. Thank you, Lord. Nyreproblemer. Isha tre branda shabro daramasa idaleis nai kreista. Heart problems. There's a man with heart problems that is being healed right now. Come on, clap your hands one more. Every time Jesus do something, just clap Jesus your hands one more time. I believe there's somebody on this side is being healed right now. Thank you, Jesus. But you know what? Tonight is going to be a good night. Do you believe it with me? Take your seats, please. Hallelujah. Hallelujah. If you want, you can come down on the mics just a bit. Du kan skru ned lyden litt. Thank you.
Maybe on both mics. Kanske begge mikrofonerna lite. Oh, sabranda rasa ridam drai stai. Oh, sadrama sai tai. Glory to God. Ära vare Gud. I'm so excited for being here. Jag är så begeistrad över att vara här. Well, guess what? My wife is watching online all the way in Philadelphia. Min kone ser på detta här live i Philadelphia i USA. I love you, baby. Jag älskar dig, baby. I'll be coming to you soon. Jag kommer till dig snart. I can't talk too much about her. Jag kan inte säga för mycket om henne. Because then I just want to end up the meeting and. För det vill bara ta hela mötet. Yeah, the kids are watching too. Barna ser på också. We have two babies. Vi har två barn. 6 years old and 4. 6 och 4 år gamla. Shaddai and Salome. Shaddai och Salome. Yes, and there are many people from our church watching as well. Och många människor från vår menighet ser på dig också. So you know they were blowing up my phone. Så de bombarderade min telefon. Asking me, what are they saying? Vad säger de för något? So I'm like, you know, I've been to Norway many times. Jag har varit i Norge många gånger. But I still don't know. Jag vet fremdeles ikke, det var det jeg svarte. God is good. Gud er god. So there are many people watching on television. Mange som ser på TV. And there are many people watching online. Mange mennesker online. All around the world. Over hele verden. I'm excited. Og jeg så begeistret for det. The power of God is going to hit this place. Og Guds kraft kommer til å slå ned på dette sted. Amen. And the power of God is going to hit all the nations of the world where this stream goes to. Guds kraft ska slå ner över alla de länderna där denna TV-sändning går ut. So get ready. Så bli var klar. Get ready. Var klar. The power of God is here. Guds kraft är här. Namasha branda radies prosha. La namasha branda ni estai. Ora branda stai ni estai. U kabranda rabastai. I see the glory of God on my right side. Oh, it's gonna be strong tonight. You know, when I said kidney, something about kidney, I saw an angel standing right here. I saw an angel standing right here in the middle. 1, 2, 3, 4. Can you stand on your feet? I saw an angel standing right there where you are. When I saw God is gonna do something with new kidneys. Så att Gud skulle göra något, skapa några nya njurar. You have kidney failure. Du har njurproblem. Wow. How long now? Hur länge har du haft det? 12 years. 12 år. 12 years. 12 år. Wow. Does that sound familiar? Hörs det känt ut? 12 years. 12 år. Sounds familiar. Det var sent ut, ikke sant? Yeah. For 12 years. I 12 år. There was a woman. Så var det en kvinne. That was suffering. Som hadde blødninger. From blood problems. Som hadde blødninger. And then she came to Jesus. Og så kom hun til Jesus. And she started pushing for her miracle. Og hun presset seg fram for sitt mirakel. I believe that there are people that are ready to push for their miracles tonight. Come on, where are they? Are they on this side? On this side? I just want to know. Where are they tonight? Come on, tell somebody you gotta push tonight. Så si til noen, du må presse deg fram. You have to push for your miracle. For ditt mirakel. You have to press forward for your miracle. Du må presse fram for ditt mirakel. Now you've never told me this. Nå, du har aldri sagt dette meg. You have never told me this. Du har aldri sagt dette til meg. But God knows. Men Gud vet. And I don't know what you're going through right now. Jeg vet ikke hva du går gjennom akkurat nå. But I want to give you an encouraging word. Men jeg vil oppmuntre deg med et ord. God knows. Gud vet. Amen. Yes, he does. Ja, han gjør det. God knows. Gud vet. Nasabranistaya. And I just feel that angels are all over this place. Cannot engler overalt på dette sted. And ready to do great things tonight. Og de klar for å gjøre 12 years. 12 år. You know, at the same time. På den samme tid. That the woman with the problem of blood 12 years som denne kvinnen med blødninger på 12 år at that same time akkurat da Jesus was healing a 12 year old girl så helbredet Jesus en 12 år gammel jente også. Do you remember that? Husker du det? 12 12 and 12 og 12 Nasha Branasaya
And see, in the prophetic, there's no coincidence. I det profetiske så det ingen tilfeldigheter. Everything has to do with something. Alt har noe med noe annet å gjøre. And I believe that God is flowing. I'm about to pray for you. Jeg skal til å be for deg, men jeg kjenner at Gud flyter her. But I believe there's a prophetic word flowing here. Det et profetisk ord som strømmer her. It has to do with two things. Det har med to ting å gjøre. Number one. Nummer en. I don't care how much you've been waiting for your miracle. Jeg bryr meg egentlig ikke om hvor lenge og hvor mye du venter på din mirakel. I want to prophesy tonight is the night of your miracle. Jeg vil bare si at å profetere at i kveld er kvelden på din mirakel. Oh yeah. The second thing. Number two. I feel the glory strong. I'm telling you, he's about to fall strong in this place. Han kommer til å falle sterkt I kveld. The second thing. Number two. 12 months. 12 måneder. Wave your hands. Løft dine hender. I want to prophesy. Jeg vil profetere. Starting tonight. Det begynner I kveld. God is going to open up the windows of heaven. Gud vil åpne opp himmelens vinduer. For some of you. For noen av dere. In such a way. På en slik måte. That you're gonna have a whole year of unexpected blessings. At du skal ha et helt år av uventede mirakler og velsignelser. Somebody took it by force on this side. Noen tok det på den stedet. 12 years. 12 år. Let's do something. La oss gjøre noe. Step out. Gå litt til siden der, right litt there. I midten. I need somebody to be with him. Jeg trenger at noen ved han. Rett bak. Okay. Now we're gonna do something. Vi skal gjøre noe. You've been suffering from kidney failure for 12 years. Du har hatt nyreproblemer I 12 år. When I said kidney, når jeg sa nyre, literally I saw an angel just dropping right next to you. Så jeg en engel like som bare lightning, landet der, just coming lyn. Down. Kom ned. And he's with you right now. Og han med deg akkurat nå. And this is what you're going to do. Og dette skal du, som skal skje, du skal gjøre. See, everything takes faith. Alt krever tro. That's why we gotta take the things by force. Det derfor vi må ta det med makt. The kingdom of God suffer violence. Guds rike møter motstand. And only the violent take it by force. Og bare den som tar det med makt. Where are the violent people tonight? I know you are there somewhere. And this is what you're going to do. Og dette skal du gjøre. We don't have to understand things. Vi trenger ikke forstå alt. All we have to do is believe and obey. Men vi trenger å lyde og tro. Come on, shake somebody, tell them believe and obey. Tro og lyde. You're gonna take 12 steps. Du skal ta 12 steg. 12 little steps. 12 små steg. All right, are you ready? Du klar? I prophesy. Jeg profeterer. That by the 12 steps. Og ved det 12. Steget. God will do a surgery on you. Så vil Gud gjøre en operasjon på deg. God will do a miracle. The miraculous is going to fall on you. Det mirakuløse vil falle over deg. By the 12 steps. Ved det 12. Steget. I prophesy. Jeg profeterer. By your 12 steps. Ved det 12. Steg. There's going to be an atmosphere for creative miracles in this place. Så vil det en atmosfære av kreative mirakler. Skapende mirakler på dette stedet. Amen. And someone that is believing God for a miracle will receive your miracle today. There are people that are believing God for miracles in their homes. Det mennesker som tror Gud for mirakler på hjemmet. With family members. Med familiemedlemmer. Is there anyone here that is believing God for family members? Tror du Gud for familiemedlemmer? To be healed at home. At de skal bli helbredet hjemme. Even in television. Selv på TV. By this man's 12 steps. Ved det 12. Steget. I prophesy the glory of God is going to come to your house. Right there where you are. There is a young man. Den ung man. You're about 27 years old. Cirka 27 år gammel. It's interesting. Det interessant. Because you have also been suffering from epilepsy. Du har epilepsi. For 12 years. I 12 år. 12 years. 12 år. Since you were about 15 or something. Siden du var cirka 15. You're 20 something, maybe 20, 27. Du cirka 27 rundt der. The glory of God is going to touch you right there where you're watching. Guds herlighet vil røre deg der hvor du ser og sitter og ser på. And God will do the impossible possible. Og Gud vil gjøre det umulige mulig. Can you believe God for that? Kan du tro Gud for det? Are you sure? Are you sure? Somebody start praying in the Holy Ghost. Må noen begynne å be I den hellige ånd. Come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, right now, Jesus. Come on, pray in the Holy Ghost. I declare a creative miracles in this man's kidney. Come on, somebody. Come on, somebody raise your hands in the air. Can you shout? Can you shout at the count of three? One, two, three, shout. Yes, you can clap your hands for Jesus. It is done. My God. Amen. Thank you. I believe she was testifying about metal disappearing from her body. Hun ga vitnesbyrd om metall som forsvant. Yeah. See, I speak Norwegian. I told you. I'm kidding. They were translating. De oversatte til meg. Jeg taler ikke norsk, men. That's a great creative miracle. Det skapende mirakel. I want to see those kind of crazy miracles tonight. Jeg ønsker å se disse fantastiske miraklene I kveld. Three. Two. One. En. Help him up. Hjelp ham opp. Help him up. Clap your hands to Jesus one more time. Gi en applaus til Jesus en gang til. What's your name? Hva heter du? Jan. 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 Did I say it right? Jan, yes. Same. Jan. Jan. Jesus. Oof. Watch him. Do you feel that? Känner du det? There's a strong wind of the Spirit just den flowing. Helligåndens vind som flyter. In this place. På dette stedet. Look at me. Se på meg. If I'm a prophet of God, hvis jeg en Guds profet, you shall never så kommer du aldri suffer from your kidneys again. Til å lide fra dine nyreproblemer igjen. Now, next time I come, når neste gang som jeg kommer, I want you to go. To come, I want to see you. Så ønsker jeg se deg og treffe deg. And come with medical papers. Og kom med medisinske papirer. To testify what God did here today. Og gi et vitnesbyrd om hva Gud har gjort her I dag. The doctor says you should be dead in 2 years. Doktoren sa jeg burde være død innen 2 år. That's interesting. Det interessant. In 2 years you should be laughing at his face. I om 2 år så kommer du til å le han. I ansiktet. I should have never said that. Jeg skulle aldri ha sagt det. Maybe I'm already a little drunk. Kanskje jeg allerede litt full på ånden. Oh, Shebra Messiah. Yes. Life and not death. Og ikke død. Life and not death. Liv og ikke død. Help him walk. Hjelp han å gå bort. Back to his seat. Bort til setet sitt. Chains be broken in Jesus' Lenko name. Lenko brytes I Jesu navn. In the name of Jesus. To break every chain. To break every chain. To break every chain. So where do you have your medals? Hvor har du dine metall nå? Right there? Akkurat der. And God disappeared the medals. I don't know where these medals are.
Jeg vet ikke hvor det men jeg kan strekke ut mine armer. And you had pain? Har du smerte? Nei. Oh, it's not. Og I passkontrollen så gir det ikke noe lyd lenger. You know, God is doing on your right side. Gud gjør noe på din høyre side. På din høyre side. He's doing something on your right side. På din høyre side akkurat nå. So it was here on your right hand. Det var her på din høyre hånd. And God says, Gud sier, tell him, si til ham, I'm gonna heal his right side. Helbrede hans høyre side. Nah, Masha. Oh, see, somebody on the right side is worshiping now. Og det noen her borte som tilber allerede. Come on, somebody. Kom igjen noen. Amen. Amen. Ush, Abrahma. How are we doing on the left side? Hvordan går det på denne venstre siden her? No, it's all right. It's okay. Okay, det okay. Can we hear again? How are we doing on this side? Hvordan går det på denne siden? Come on, guys. Kom igjen, dere. Are you gonna let them beat you in worship? Vil dere bli slått av denne tilbedelse? Let me hear this side worship. Come on. La meg høre denne siden tilbe og her prise. Suffer something. Du lider av noe. And you've been having a problem with your right side. Og du har problem med høyre siden din. Am I right? Stemmer det? Strike in the head. A stroke. A stroke. How long ago? Hvor lenge siden? In January. In January. In January. Oh, okay. 6 months ago. January. Oof. You feel that it's like. It's like waves som, som of glory. Do you feel it? Kan du kjenne det? Jesus, I felt it again. Jeg kjente det igjen, sterkt. It's like waves of glory. Bølger av herlighet. That is just coming to this place. Som kommer inn dette stedet. And those of you that are ready to receive. Og de av dere som klare til å ta imot. In one of those waves. På en av dine bølgene. God is going to hit you like never before. Så Gud vil møte deg som aldri før. Yes. He's just going to hit you like never before. Han vil slå deg som aldri før. Abraham, shada, dobra, kastaye. God is healing you already. Gud helbreder deg allerede. He's starting to heal. Start moving. Move your legs too. Yes. In Jesus' name. I Jesu navn. Every dormant part. Hvert eneste. For your body. Hvert eneste avdeling av din kropp. That suffered through the stroke. Som har lidd av dette slaget. I prophesy. Jeg profeterer. Should be awakened. Skal bli åpnet og våknet. Tonight. I kveld. And right now, og akkurat nå, a process of restoration. En oppbyggelse. Oh, Jesus, they worship you, Jesus. De tilber deg, Jesus. Oh, Jesus, you're Jesus, the only one who can do this. Du den eneste som kan gjøre det, Herre. Nå, Jesu navn. Nå, Jesu navn. Jesu navn. Come on, somebody, take it by force. The ta glory. Ta det med makt og rive det til deg. Glory of God herlighet. Is here. Den er her. Somebody pray the Holy Ghost. Dead things are awakening now. For your life, for your family, for your body, for your ministry. Dead things are coming back to life now. Oh yeah. Clap your hands to Jesus. Klapp dine hender og gi applaus til Jesus. Amen. Come on, you can do that better than that. Du kan gjøre bedre enn det. I say clap your hands to Jesus. For Jesus. 3, 2, 1. Help him up. Opp i Jesu navn. Help him up. Hjelp meg opp i Jesu navn. Woo! Now move your hands. Beveg dine hender. Your arms. Dine armer. Amen. This is your right side. Move it. Your right side. Beveg den høyre side. Amen. Even your brain is being restored right now. Akkurat nå. Amen. In the name of Jesus.
And you shall never suffer a stroke again. Och du ska aldrig lidas av slag igen. Amen. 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 See, this is the way it works. Slik virker det. When God does something, når Gud gjør noe, he expects the glory. Så förväntar han att få äran för det. From his people. Äran från sitt folk. So every time he does something, så varje gång han gör något, you give him glory. Så må du gi han ære. Because when you give him glory, når du gir ham ære, the next time he does something, neste gang han gjør noe, it's going to be greater than the one he did before. Så blir det større enn det han har gjort før. Amen. Yes. Kjenner du det? My God. You know, Jesus took the metals away. Jesus tok bort metallet from your body on the right side. På den høyre siden. But what he did with something with you, what he did with him, det han gjorde med deg, he put new neurons in your brain. Han la nye celleforbindelser og nerver. Dead cells in your brain has resurrected. De døde cellene i hjernen har bare gjennomstått. By the power of resurrection. Oppstandelseskraft. Come on, go to your wife, give her a big hug. Gå til din kone og gi henne en god klem. Come on, somebody worship it! Tilbe ham, Noe. Tilbe ham. Tilbe ham. Tilbe Jesus. There is healing in the name of Jesus. Yeah. So break every chain, break every chain, break every chain. Come on, there's healing. Did you feel that wave again? Kjente du den bølgen nå igjen? It's just coming. Kom akkurat inn her. It's just coming. Kom bare. The right side. Den høyre siden. How about the whole body? Hvordan var med hele kroppen? The whole body. Hele kroppen. Ooh, the glory of God is here right now. Guds herlighet her akkurat nå. This lady right here, can you stand on your feet? Du dame her, kan please right stå på dine føtter. Stand on your feet. Do you speak English? Snakker du engelsk? Ja. Raise your hands. Løft dine hender. There's been an attack against your health. Det har vært et angrep mot din helse. And God is going to touch your whole body. Og Gud vil berøre hele din kropp. And you've been suffering from pain, right? Og du har hatt smerte, ikke sant? Pain in your whole body. Smerte over hele kroppen. Am I right? Is it in your whole body? Er det sant? Er det hele kroppen? Why do you think that is? Hvorfor tror du det er? Have you gone to the doctors? Har du vært hos doktorene? Can you come? Please come from. Clap your hands as she comes and give Jesus glory. Den kommer. Gi Jesus ære. Have you gone to the doctors for this? Har du vært med doktorene med dette? They don't find anything. De fant ikke noe. What is it you feel? Hva er det du opplever? Pain everybody. All over the body. Smerte over hele kroppen. Pain all over your body. Since when now? How long ago? Hvor lenge? Many years. Many years. I mange år. And the doctors don't find the problem? Og doktorene finner ikke problemet. They took the blood, they don't see anything. I did not get any answer. When they don't get answer, it means they don't find anything. De finner ikke noe spesifikt. Aren't you glad the doctor of doctors is here today? Er du glad at doktorenes doktor er her? Amen. Pray to Jesus. Oh, precious Jesus, you're awesome. Du er fantastisk. I hear a diagnosis. Jeg hører en diagnose. The Holy Spirit is telling me. Helligånden sier til meg. That there is a rare form of fibromyalgia. Det er en rar, uvanlig form av fibromyalgi. Did I say that right? Myalgi.
fibromyalgi. Yeah. Do you know what that is? Du vet hva det er? What is that? Hva er det? Something with the... My allergy, when, by you, a couple of years ago, one or two years. Whoa! Hun hadde fibromyalgi. 2 years ago. Cuando vine hace 2 años. Can you stand? Vær så snill og stå opp. Come. Come. Now, I know that this sickness is incurable, right? Jeg vet at denne sykdommen uhelbredelig. When you get fibromyalgia, når du får fibromyalgi, it's forever. Så er det liksom for alltid. So Jesus comes. When he comes, he turns everything around. Når han kommer, så tar han alt og snur om. How long were you suffering? Hvor lenge led du av dette? ¿Cuánto tiempo estabas? Como de que mi ja. Fra barna mine var små til from my children were small inntil 2 år siden. Until 2 years ago. And the oldest han ja, cirka. So how many years is that? Approximately 12 years. Come on, somebody. Oh, I'm liking this. Oh, yeah. Yeah. I think something crazy is about to happen in 12 minutes. In this place. Come on, somebody. Just glorify him. Yeah, for 12 seconds. Woo! And was this pain too, like pain in your body? Var det smerte I din kropp? Ja, det var I hele kroppen. It was on the body. Basically on the body. Og det, jeg klarte ikke tilbe Herren. And I couldn't worship the Lord. Men under smerten så bestemte jeg at det skulle ikke kontrollere den tilbedelsen til Herren. But during the pain, I decided in my heart that it shouldn't steering or take control over my worship for the Lord. Wow. And since we prayed 2 years ago, it never came back. Og da vi bad for 2 år siden, så kom det aldri tilbake. Well, and what the Holy Spirit is telling me is, og det Hellige Ånd sier til meg, they can find it. At de kan ikke finne det. Because it's a rare form. Fordi det en veldig sjelden form. It's not the normal fibromyalgia. Det ikke den vanlige fibromyalgien. But you know what? Men vet du hva? God heals the normal. Gud helbreder det normale. And the rare. Og det uvanlige. Amen. Yeah. Amen. Yeah, yes. Oh, come on, clap your hands, Jesus. It's touching people on the television yes, right now. Come on, clap your hands to Jesus. Jesus. Amen. Clap your hands to Jesus. Clap for your applause for Jesus. There is a woman. The Anne Quinna is watching online, actually. Ser på on, Don't leave. Ser online. Stay right there. Please, vær stå her. You're watching online. Du ser on, online. You have cancer. Du har kreft. The problem is it started on your left breast. Det begynte her på venstre side, på venstre bryst. I hear metastasis. Jeg hører metastasi. Is it metastase? Metastaser. Metastaser. There you go. She's a nurse. It's spreading. Okay, det spread. It's spread over your whole body. Det spredt til hele kroppen. It's even in your head now. Det til og med ditt hode akkurat nå. The doctor gave you weeks to live. Doktoren ga deg uker å leve. You're watching online. Du ser online. Actually, through a Facebook feed. Gjennom en Facebook feed. And the Holy Spirit is saying. Og den Hellige Ånd sier. They said you will die. De sa at du skulle dø. But I say you will live. Men jeg sier du skal leve. Yes. Yes. Du skal leve. Yes. Ja, ja, ja. And the power of God is about to cover Gud, your whole body tonight. Guds kraft kommer over hele din kropp I kveld. From head to toe. Fra hodet til tå. Anybody's interested? Noen som vil ha? Come on, touch me. Oh. Berør meg, Herre. Amen. Amen. When I count to 3. Når jeg teller til 3. I curse that cancer. Så forbanner jeg den kreften. And I declare it to be gone. Og jeg kjenner at det godt borte. You shall be a testimony. Du skal være et vitnesbyrd. For the glory of God. Til Guds ære. God will raise you up. Gud vil reise deg opp. And you will finish raising up your kids. Og du vil lov til å oppdra dine unger. Because you have children. Og du har barn. And you've been so sad to leave them by themselves. Du har vært så lei deg for at du må forlate dem. With the dad. At du må overlate dem til din far. Og God says don't be sad anymore. Men Gud sier vi ikke vær lei deg lenger. I am healing you right now. Right now. Right now. Start moving. Right now. Right now. God is touching you. Start moving right now. Come on, somebody worship Jesus. Did you know what's going to happen? Vet du hva som skal skje? 2 years ago, God healed you. 2 år siden så helbredet Gud deg. Fibromyalgia. You're going to go. Do you know her? Have you ever seen her? Kjenner du henne? You know her? Yeah.
you're gonna go to her du and you're gonna hug her. Så ge henne en kläm. When you hug her, när du ger henne en kläm, the glory of God that touched you 2 years ago. Härligt att berätta dig för 2 år sedan. After you were suffering for about 12 years. Då du hade lidit omtrent 12 år. Is gonna touch her in the next 12 seconds. Ska beröra henne i löpande nästa 12 sekunder. And all the pain in her body is gonna be gone. Alla smärtan i hennes kropp ska vara borta. Are you ready? Are you ready? Let me see your hands. And don't forget that you are a powerful intercessor in the hands of the Lord. And don't forget that you have a mission. A mission to raise up intercessors in this nation. Raise up women intercessors in this nation. Where are the powerful women at tonight? Are you here? Come on, intercessors, stop. Hey, the glory of God is on you right now. Give it more. Come on, women. Open your mouth and pray the Holy Ghost. Come on, somebody. Oh, help her up now. The glory of God is all over you. The glory of God is all over you. Come. Hug her now. Somebody's being baptized by the Holy Ghost. Give us more Jesus. Fire! Somebody help them, please. You shall rise up from there without pain in your body. And completely healed. Oh, completely healed. This pain will attack you on night time. Jesus, there's new wine here. There's new wine. Come on. Drink from the Spirit. Drink of the Spirit of God right now. You that are watching on television, drink now. The glory of God is right there where you are now. What do you feel on your body? I feel released. Why are you crying? Jeg føler meg forløst. Because of I remember the pains I have every day. Jeg gråter fordi jeg har hatt så mye smerte. Kjente det? Evening, I feel everywhere is pain. Overalt var det smerte. It's the evening, it's the worst part. Kvelden den verste delen. Because you will feel all this pain and you will feel cold. And du kjenner deg kulde. And you'll be afraid because you don't know what it is. Du redd fordi du ikke visste hva det Tonight I kveld shall be a night of rest. Det skal være en rolig kveld, en hvileskveld, hvilekveld. And peace. Og fred. Oh, come on, raise your hands, everybody. Løft dine hender. Tonight is going to be a glorious night. Det en herlig kveld. En herlig kveld. Oh, Father, fire for the young people of this nation. Unge generasjon. Aramasha Brahmanda Braya. There is a new season for the supernatural. En ny sesong for det overnaturlige. Among the young people. Blant de unge.
The supernatural. And I'm going to use you through the supernatural. And there's a new level tonight. Who's ready for the new level tonight? Yeah. Somebody sounds ready on this side. Who's ready for the new level tonight? You shall believe me. Du ska tro på mig. For the supernatural. Tro mig för det övernaturliga. For I am raising a prophetic generation. För jag reser upp en profetisk generation. Among the young people here in Norway. Här I Norge I Jesu namn. It's a generation that is going to break customs. Det är en nation som ska bryta de vanorna, gamla vanor. They're going to break old ways. Ska bryta gamla vanor. Manifest the new in this nation. Och ska manifestera det nya I den nationen. I prophesy for a new generation. För en ny generation. Of crazy young people for God. Av människor som är galna för Gud, unga människor som är galna för Gud. Fired up for God. Som är igång för Gud. For holiness. För helighet. For seeking God's face. För att söka Guds ansikt. So I'm going to start using you strong in miracles now. Bruke sterkt I mirakler. And the supernatural. Og det overnaturlige. Signs and wonders. Martin, help him up. Morten, hjelp han opp. Now you both receive. Ta imot begge to. Jesus! Oh, give us more. We don't care about what people think, just give us more. We don't care about what people think, just give us more. Jesus! We want more, Jesus! Oh, you say you want some of this. You say you want some of this. Get up. Come on, pray in the Holy Ghost. The fire is here. Spreading. I see the fire of God spreading. I see it. Oh, Norway. Over Norge. Oh, Norway. Oh, Norge, Norge. Oh, Norway. Norge, Norge. The Lord is calling you out from darkness, Norway. Norge. Amen. The Lord is calling you out from darkness, Norway. Ut fra mørke, Norge. The Lord is calling you out. You shall come out. Du skal komme ut. You shall come out. Du skal komme ut. You shall come out. Du skal komme ut. Amen. Trust the Lord. I'm going to start cleansing, says the Lord. Jeg skal begynne å rense, sier Herren. I'm going to start cleansing. I'm going to start cleaning up in the government. Jeg skal begynne å rense opp I regjeringen. I'm going to start taking people out. Jeg skal ta dra mennesker ut. I'm going to start taking people out the way. Jeg skal ta ut mennesker. People that are standing in the way of the morals. Of righteousness, of holiness, of revival. God says, I'm going to take them out. You're going to start noticing that people are going to start, they're going to start resigning. Du vil si at mennesker begynner å skifte jobb. Resigning from their positions. Og gå av fra sine posisjoner. Coming out of their places. Og kommer ut av deres vante sted. And the nation is going to ask, what's going on? Og nasjonen kommer til å spørre, hva skjer? Hva skjer? What is happening? Hva skjer? It is me, says the Lord. Det meg, sier Herren. It is me, says the Lord. Revival. I am cleansing the nation. I am cleansing the nation. Oh, Shadra Bra. Come on, pray. Pray in the Holy Ghost for Norway. Den hellige ånd for Norge. Pray in the Holy Ghost for Norway. Den hellige ånd for Norge. Oh, it's here.
miracles, signs and wonders, miracles. For I will do a new thing. For jeg vil gjøre en ny ting. Oh, man. Miracles, signs and wonders. Revival, revival. Revival, revival. Miracle signs and wonders. Miracle signs and wonders. Shake it, shake it, shake it, shake it. And people will ask why. People spør, oh, mennesker spør hvorfor. Oh, the glory is strong. Herligheten er sterk. Ah. Scende te tresta. And people will ask why Norway? Hvorfor Norge? Why Norway? Hvorfor Norge? Out of all the nations, why Norway? Hvorfor alle nasjoner blant nasjonene, hvorfor Norge? And people will ask why you? Og folk vil komme til å spørre hvorfor akkurat deg? Out of all the people in your church, why you? Av alle menneskene i menigheten din, hvorfor akkurat deg? Out of all the people in your neighborhood, why you? Hvorfor blant alle mennesker i ditt nabolag, hvorfor akkurat deg? For I have favor, you says the Lord. For jeg har favor over deg, sier Herren. If I was you, I'd be clapping my hands harder than that. Hvis det var deg, så hadde jeg gitt en større applaus enn det. Kraftig applaus enn det. Oh, my God. Thank you, thank you. Oh, Jesus. Jesus. You know, du vet, on Sunday I was praying. På søndag så ba jeg. In my church, I min menighet, we have two services in the morning. Så har vi to gudstjenester på morgenen. Before the first service, I was praying. Før den første gudstjenesten så ba jeg. And something came strong. Og noe kom sterkt til meg. Oh my God, the glory of God is here. Guds herlighet er her. Something came strong on me and noe kom sterkt over meg. And I started asking the Lord. Og jeg begynte å spørre Herren. Because I started thinking about Apostle Peter. Jeg begynte å tenke på apostelen Paulus. Peter. Unnskyld, Peter. Yeah, I remember Peter. Du husker Peter? Crazy Peter. Men gale Peter. Wild Peter. Ville Peter. Hard-headed Peter. Litt treg eller hard i nøtta. I started thinking about Peter. Jeg begynte å tenke på Peter. And I said,
God, why Peter? Jeg spurte Gud, hvorfor Peter? The greatest miracles, de største miraklene, that you ever did, som du noen gang har gjort, that the disciples ever experienced, som disiplene erfarte, if there was one that experienced your glory, hvis det var noen som erfarte din herlighet, was Peter. Så var det Peter. Why Peter? Hvorfor Peter? You know, two times, two ganger, Jesus did the miraculous catch so gjorde Jesus en sånn mirakel, with the fish. Fangst med fisken. Remember that? Husker det? And it was with Peter. Og det var med Peter. Remember? Du husker det? It was actually like Jesus' first miracle. Det var nesten som Jesu første mirakel. Before he even chose his disciples. Før han til og med utvalgte sine disipler. He did the miraculous catch. Så gjorde han det mirakelet med fangsten. Where Peter was fishing all night. Remember that? Peter fisket hele natten, ikke sant? And after he fished all night and nothing. Fisket hele natten, men ikke fått noe. Jesus came and said. Så kom Jesus og sa. Throw the net. Kast nettet. Again. Igjen. Come on, shake somebody and tell, throw the net again. Si det noen. Kast nettet igjen. Yeah. Throw it again. Kast igjen. Amen. You probably lost many things in your life. Du har mistet mye i ditt liv. But throw it again. Men kast det ut igjen. Yeah, you lost your job and family. Du mistet jobben og familien. But throw it again. Men kast det igjen. You've been working and working. Du har arbeidet og arbeidet. And have nothing in return. Og ikke fått noe tilbake. Throw it again. Men kast det ut og garn ut igjen. And guess what? Og vet du hva? Peter did it. Peter gjorde det. He said, you know what, Jesus, I mean, Jesus, he didn't even know Jesus back then. Han visste ikke, kjente ikke engang Jesus den gang. He didn't even know who he was. Han visste ikke hvem han var engang. He's like, well, if you say it, hvis du sier det, on your word, I'm going to throw the net. På ditt ord så skal jeg gjøre det. When he threw the net, når han kastet nettet, what happened? Hva skjedde? There was so much fish. Det var så mye fisk. That he couldn't pull it out by himself. At han kunne ikke dra det opp selv. It was just so much. Det var så mye. So much. Så mye. That he started shouting. At han begynte å rope. Hey guys. Hey dere. Come on, I need all the boats. Jeg trenger alle båtene. I need people to help me. Jeg trenger noen til å hjelpe meg. With all these blessings. Med alle disse velsignelsene. I prophesy over your life. Jeg sier at jeg all profeterer over ditt liv. I declare the blessing of God. Jeg proklamerer Guds velsignelse. In this season. I denne sesongen. It's gonna be so big. Skal bli så stor. You're gonna need people to help you with it. Du trenger mennesker til å hjelpe deg med det. Amen. You're gonna need people to help you with it. Du trenger mennesker til å hjelpe deg med det. The blessing is gonna be so much. Velsignelsen kommer til å være så stor. God is gonna give you so much blessing. Gud vil velsigne deg så rikt. You won't be able to put it in one bank account. Du kan ikke bare gi det på én bank. You're gonna have to open two and three and five and seven. Og syv. I don't know who this is for, but it's for some crazy people here. For det for noen her I dette sted. Were you testifying about your is that your son? Det din sønn? Were you testifying about something about him, right? Du got vitnesbyrd angående han. When you were ja, når du gjorde det her. Ja. Something about a seed and God delivering him. Noen må så og så fridde Gud han. God says I have not finished. Gud sa jeg har ikke blitt ferdig ennå. I am bringing a revival to all of your children. Du bringer en vekkelse til alle dine barn. And every seed you've sown, you're going to see the harvest of it. Og skal du se en høst på. On your generation. Over dine generasjoner. Your children and children's children. And I am touching your children even right now. Og jeg berører akkurat dine barn akkurat nå. Says the Lord. He's reaching out to them han rører med dem. In various parts of Norway. I forskjellige steder I Norge. Oh God. And this year will not be over. Og dette året kommer ikke til å være omme. Without you seeing these words coming to pass. Uten at du ser at dette ordet kommer til å bli oppfylt. I'll get back to you in a second. Jeg kommer tilbake til deg om et lite øyeblikk. So wow, it was so much fish. He had to ask for help. Det var så mye fisk, han måtte be om hjelp. Crazy. And I'm like, why Peter? Hvorfor Peter? Why Peter? Hvorfor Peter?
No, Peter was kind of crazy, you know. Han var litt gal, ikke sant? And then God uses the boat. Och så brukar Gud båten. To do the craziest miracle. Att göra det sprödaste miraklet. He was walking towards the boat. Han gick mot båten. Peter was in it in the middle of the storm. Peter var i den mitt i stormen. And he told Peter to step out of the boat. Och han bad Peter gå ut av båten. And walk on the water. Och gå på vattnet. He did. Han gjorde det. Only men that have walked on the water. Enaste mannen som har gått på vattnet. And I'm like, why Peter? Och jag spurte, varför Peter? And why the boat again? Och varför den båten igen? And then Jesus tells Peter. Och så säger Jesus till Peter. Follow me. Följ mig. For I will make you fisher of men. Och jag ska göra till en människofiskare. That was after the miraculous catch. Det var efter den mirakelfångsten. In other words, med andra ord, you see all these fishes here. Du ser allt det som sker här. I'm gonna do it again. Alla fiskarna här. Jag ska göra det igen. With men. Men med människor. Why Peter? Varför Peter? And then at the end. Och på slutet. You know, Peter had renounced ministry. Peter hade en tjänst av förnekelse. Remember that? Husker det? I mean, he rejected Jesus. Han förnekade Jesus. He betrayed him. Förrådde han. He ran. Han löp. He went back to fishing. Gick tillbaka till det fiske. Remember that? Husker du det? He's back on the boat again. Var tillbaka i båten igen. And then Jesus comes back from the dead. Men så kommer Jesus tillbaka från de döda. And he goes back to the shore. Han går tillbaka till stranden. And he sees Peter. Och så ser han Peter. And the strange thing here is that Peter again was fishing all night. Och det märkliga här att Peter denna gången också fisket hela natten. And he got nothing. Och han fick inte någonting. But he couldn't recognize Jesus. Men han kände inte Jesus. And Jesus says, "Hey." Och Jesus sa, "Hey." How about you throw the net again? Vad om du kastar nätet en gång till? And it's like Peter is not putting one plus one is two. Och Peter tar inte en plus en och förstår grejer. He throws the net again. Men han kastar nätet. And when he's gonna pull it back, och när han ska dra det upp, it's so much fish. Så är det så mycket fisk. So much fish. Så mycket fisk. So much fish. Så mycket fisk. John was with him. Jakob var med han. And John shouted. Och Johannes ropte. It's Jesus. Det är Jesus. He came back from the dead. Han kom tillbaka från de döda. Peter didn't think about it twice. Och Peter tänkte sig om en gång. Jumped in the water. Han hoppade i vattnet och gick bort till Jesus. And I imagine he was probably thinking. Och jag tänker att han tänkte. What is Jesus going to tell me? Vad kommer Jesus att säga till mig? I cursed him three times. Jag förbannade dem tre gånger. I ran. Jag löp. I lied. Jag löj. I left the ministry. Jag förlot tjänsten. Even when he gave me the keys of the kingdom, himmelrikets nøkler, I left it all behind. Så forlot jeg det alt sammen. What is Jesus gonna tell me? Hva skal Jesus si til meg? And when he finally comes to shore, han kommer til land. I can imagine Peter. Kan jeg forestille meg Peter? With his head down. Med hans hode bøyd. But he's smelling something. Han lukter noe. Jesus had cooked some fish for Peter. Jesus hade lagt fisk och kokt fisk till Peter. As he was swimming to the shore. Mens han gick på mot land. And Jesus offered the fish to Peter. Och Jesus gav Peter fisk. He's not mad. Han är inte sint. He's not upset. Han är inte upprörd. He's not saying, "How dare you, Peter?" Han sa inte, "Hur vågar du, Peter?" He offers the fish. Han ger ham fisk. He says, Jesus. Oh, precious Jesus. Dear Jesus. And then he just says, och så säger han, Peter, Peter, do you love me? Älskar du mig? Yes, I love you, Jesus. Ja, älskar dig, Jesus. Peter, do you love me? Peter, älskar du mig? Yes, Jesus. Ja, Jesus, jag älskar dig. Do you love me? Älskar du mig? Jesus, you know all things. Jesus, du känner alla ting. Then Jesus tells him. Och så säger Jesus till honom. I want you to be the pastor of my sheep. Jag vill att du ska vara min flockshyrde. That's crazy. Det är smart.
He had just renounced Jesus. Han har nettopp fornektet Jesus. And Jesus gives him back his ministry like it's nothing. Og Jesus gir han tilbake tjenesten som ingenting har skjedd. And puts it ahead of the first apostolic church. Og gjør han til det hodet for den første apostolske menigheten. Everyone that was left. Alt som var tilbake. Jesus leaves. Jesus forlater. And now Peter. Og nå det Peter. After the Holy Spirit falls down for the first time. Etter den hellige ånd faller for første gang. Which God uses Peter for it. Hva bruker Gud Peter til? He preaches. Han forkynner. His first sermon. Han først, den første forkynnelsen. In his first sermon. I hans første preken. God saves 5,000 people. Så frelser Gud 5,000 mennesker. That's crazy. Det sprøtt. Imagine here in Norway. Tenk deg her I Norge. Just in one preaching. På en preken. 5,000 people coming to Christ. 5,000 kommer til Kristus. Amen. Woo. Amen. Just amen. He preaches again. Han forkynner igjen. Many more thousands come. Mange flere tusen kommer. Oh. The word is fulfilled. Guds ord oppfylt. What you are now seeing with the fish? Det du nå ser med fisken. You're going to see it with the men. Vil du se med menneskene? So I'm thinking about all these miracles on Sunday. Så jeg tenkte på alle disse miraklene den søndag morgen. In my office as I'm praying. På mitt kontor når jeg ba. And I'm asking why. Og jeg spør hvorfor. Why the fish the first time? Hvorfor fisken første gangen? Why the miracle in the boat? Miraklet på båten. Why the fish the third time? Fisken den andre gang. Why so many men came to Christ as fish? Hvorfor så mange mennesker kom inn som fisk? And then the Holy Spirit spoke to me. Og så talte den hellige ånd til meg. And said it was a harvest. Det var en høst. It was a harvest. Det var en høst. It was a harvest. Det var en høst. Innhøstning. Yeah, he didn't deserve it. Han fortjente det ikke. But it was a harvest. Men det var en høst. So I'm like, Jesus, what are you telling me? Og jeg sa, Jesus, hva det du It was a harvest. Meg? Det var en høst. Oh! Ja, så forstod jeg. And then I came to realize it. Så innså jeg det. Before Jesus ever preached his first sermon. Før Jesus noen gang prekte sin første preken. He went to the shore. Så gikk han til stranden. There was too many people. Det var for mange mennesker. He wanted to preach the gospel. Han ville forkynne evangeliet. He didn't know how to he didn't see where to preach it from. Han så ikke hvor han kunne forkynne det fra. He went closer to the water. Han gikk nærmere vannet. And he saw two boats. Og så han to båter. One of the boats belonged to Simon Peter. En av båtene tilhørte Peter. Which was then You know, his name was changed. But back then was Simon. Han hette Simon på den gangen. And Jesus called the guy that this guy don't even know who Jesus is. Og Jesus ropte på den mannen som ikke de var kjent engang. And he tells this fisherman, unge fisker, will you lend me? Vil du la meg? Your boat. Låne meg båten din. Will you lend me your boat? Vil du låne meg båten din? Peter didn't know Jesus. Peter kjente ikke Jesus. But Jesus is like, will you lend me your boat to preach? Vil du låne meg båten så jeg kan forkynne? Simon is like, okay. Simon sa, okay. I'll lend you my boat, no problem. Ikke noe problem, jeg skal låne båten min. He gets on the boat. Så han kommer I båten. Jesus gets on the boat. Jesus går opp I båten. And he tells Peter, come on, now a little further, a little further. Litt lenger ut fra land, litt lenger ut fra land, Peter. And then Jesus started preaching. Og så begynte Jesus å forkynne. And the Lord spoke to me. Og Herren talte til meg, sa. And he said, because Peter lent me his boat. Fordi Peter lånte meg båten. Now I need you to understand. Du må forstå dette. That Peter was fishing. At Peter fisket. He had to stop fishing. Han måtte stoppe å fiske. To lend Jesus his boat. For å låne båten til Jesus. This means less money. Det betyr mindre penger. Less fishing. Mindre fisk. Less working. Mindre arbeid. But he didn't think about that. Men han tenkte ikke på det. He told Jesus, I will lend you my boat. Han sa, Jesus, jeg vil låne deg min båt. And for a few minutes, Jesus was preaching. Og I noen få minutter så forkynte Jesus. After he finished preaching. Etter at han sluttet å forkynne. Then he told Peter. Så sa han til Peter. I want you to go out there and fish again. Jeg vil at du skal gå ut der og fiske igjen. But I've been fishing all night. Men jeg har fisket hele natten. It doesn't matter, just go out there and fish again. Bare gå ut der og fiske igjen. And then he got the miraculous catch. Og så mottok han denne mirakuløse fangsten. One time. En gang. Then two times. Så to ganger. Then the miracle on the boat. Og så miraklet på båten. Then the thousands of men and women. Så de tusenvis av kvinner og menn som fikk. And God says it was a harvest. Gud sa det en høst. Because when you give to God. For når du gir til Gud. He will never stay with what you give him. Han kommer aldri til å holde tilbake det. He will always return it 1,000 times more. Come on, somebody. Always.
So your harvest have not stopped yet. Så din innhøstning ikke blitt hindret eller stoppet. It's gonna reach every one of your children. Det vil nå berøre hvert eneste av dine barn. How many you have? Hvor mange har du? Four. Four. Every one of them. Hver eneste av dem. Broche, nambre, Can you reach out to your son? Just kan reach du, his head. Bare røre med din son. God is going to do a new thing. Gud skal gjøre noe nytt. He's going to open doors. Han skal åpne dører. God says, I want you to focus on the idea I've given you. Jeg vil at du skal fokusere på den ideen som jeg har gitt deg. The business idea. Den business ideen som jeg har gitt deg. Don't be so worried about, ikke vær så bekymret about jobs and things. For arbeid og så videre. But focus on the business idea. Fokuser på business ideen. And I'm gonna bring a great revival. Og jeg skal bringe en mektig vekkelse. Not only a spiritual revival for you. Ikke bare åndelig vekkelse dere. But also a financial revival. Men en finansiell vekkelse. My God, and it's gonna be such a blessing. Det kommer til å være en sånn velsignelse. I see a link with Israel. Jeg ser en link der med Israel. This great bridge in Israel. Den store bro med Israel. Bro til Israel. It's a bridge of grace and favor and glory. En bro av nåde og favør. But also, men også, it's financial. Det finansielt. And God is going to bless you so much. Og Gud vil velsigne dere så mye. That as doing so, you're also going to bless Israel. Dere, så vil dere også velsigne Israel. Think of the idea and execute the idea, God utfør, says. Tenk på ideen og utfør den ideen. The idea, God says. Den ideen som Don't be so worried about other things. Ikke vær så bekymret med alt det andre, men selve ideen. I gave you the idea. Come on, somebody believe here that God is giving tror, you ideas. Tror du at Gud gir deg ideer? God is giving you ideas. Gud gir deg ideer. Hey! Hey! You're the father, aren't you? Du faren, ikke sant? Yes, yeah, stepfather. Stepfather. Yeah. Amen. Oh, brasa, dara brasa, dara masa, brasa, ya. Woo! Why are you so blessed? You look amazed. You ser så velsignet ut. Hva skjer? Because you were talking about Israel and him. Du snakket om, you talked about Israel and him. Ja, du snakket om Israel og ham. You don't know nothing. Du kjenner ikke noen ting til dette. Israel and my son. I still don't understand. Jeg forstår fremdeles ikke helt. He is so fond of Israel and he has been there so many times. Han så glad i Israel. Han har så vært der så mange ganger og brakt så mange mennesker dit. He has written a master degree as God's people. And he's burning for Israel. And he has brought a lot of broken people to Israel. Also his patience, and he has baptized them in Jordan, and he's burning for Israel and Vision Norge. For Israel, and Vision Norge han brann for. And what do you do professionally? Og hva gjør du som yrkesmessig? You're a social worker. Sosialarbeider. God is going to take what you have learned. Gud vil ta det du har lært. In your profession. I ditt yrke. And you're going to take it. Og du skal ta det. To bless Israel. Til å velsigne Israel. But listen to me. And lytt til meg. As you bless Israel. Når du velsigner Israel. God is going to open up the windows of heaven. Så vil Gud åpne opp himmelens vinduer og dører. The financial blessing is not going to stop coming down on you. Guds økonomiske velsignelse vil ikke stoppe å komme ned over deg. For you will do what is in my heart. For du vil gjøre det som er i mitt hjerte, sier Herren. Stand on your feet. Stand on your feet. Yeah, the blessing is raining on you now. Guds velsignelse er over deg. Gud vil åpne opp en dør regarding the government even in Israel. Angående I, også til og med I regjeringen I Israel. Some links are coming. Noen linker til regjeringen I Israel. Løft deres hender. Raise your hands. Løft deres hender. I see the fire spreading. Jeg ser den ilden spre seg her. And this is the question of the Lord. Oh my God.
Listen, look at me. Se på meg. Your children's children. Dine barn, dine barnebarns barn. Are going to be so rich. Kommer til å være så rike. I'm talking about so rich. Listen, så rike. You don't even care about this. You don't care about money. Du bryr deg ikke om det. Well, to some extent, we all do. På noen, på en viss måte så gjør vi, men. But there are other things you care more about. Men det andre ting som du bryr deg mer om. But God just want to tell you that your children's children are going to be so rich. Gud bare sier at dine barn bare vil komme til å bli så rike i alle ting. Somebody else took this word. I just noen av de andre tok dette ordet. You know what I hear God say? Vet du hva jeg hører Gud si? I did it with Peter. Jeg, det jeg gjorde med Peter. Will you lend me your boat? Vil du låne meg din båt? Will you lend me your boat to preach the gospel Vil to Norway? Vil du låne meg din båt så jeg kan forkynne evangeliet i Norge? Will you lend me your boat to preach the gospel to the nations? Vil du låne meg din båt så jeg kan forkynne evangeliet til nasjonene? I'm not even asking you to give me nothing, says the Lord. Jeg ber deg ikke om å gi meg ingenting, sier Herren. For I will not stay with what belongs to you. For jeg vil ikke holde tilbake det som tilhører deg. Will you lend me your boat? Men vil du låne meg din båt? There's a great revival. Det en mektig vekkelse. That has been prophesied to this nation. Som har blitt profetert over denne nasjonen. The gospel is going to spread like fire. Guds evangelium skal spre seg som ild. But God says, will you lend me your boat? Men Gud sier, vil du låne meg din båt? There is a widow that is watching right now en enke ser akkurat on television. Your husband passed away some years ago. Din mann gikk bort for noen år siden. You have a lot of money. Du har mye penger. And you're watching now. Og du ser akkurat nå. You have a lot of money, but you have no peace. Du har masse penger, men ikke noe fred. You have a lot of money, but you have no joy. Masse penger, men ingen glede. And the reason is. Og grunnen all your children are lost. At alle dine barn, de fortapt. You have three boys. Du har tre gutter. And the three of them are doing drugs. Og de på narkotika. And you have a lot of money. Og du har masse penger. But you have no joy. Men ingen glede. And you believe in God and you've been praying for your children. Og du tror på Gud og har bedt for dine barn. God is telling you right now, woman. Gud sier til deg akkurat nå. Will you lend me your boat? Vil du låne meg din båt? For if you lend me your boat. Når du låner meg din båt. I'm going to give you such a miraculous catch. Så vil jeg gi deg en sånn mirakelfangst. That you're going to have to ask help for the blessing. At du vil be om hjelp for velsignelsen. Your days of sadness are ending. Dine dager av sorg over. Your days of sorrows are ending. Sorgens dager over. Will you lend me your boat? Vil du låne meg din båt? Somebody say 12. Noen sier 12 her inne. Say it louder. Si det høyere. Say it louder. Høyere. There's no coincidence, didn't I tell you that? Det ingen tilfeldigheter, ikke sant? 12. 12. 12. 12. The gospel is going to be preached in Norway like never before. Guds evangelium kommer til å bli forkynt i Norge som aldri før. And those people that were standing in the way, I'm going to take them out the way, God says. Og de som stod i veien kommer jeg til å flytte, sier Herren. Even in high places of power. Selv de i høy stilling. I hear 12. Jeg hører ordet 12. I hear 12. Jeg hører 12. 12. 12. 12. Some people are going to stand up with me. Det noen av dere som kommer til å stå opp sammen med meg. And they're going to give a seed of 12,000 kroner. Og de skal gi så inn 12,000 kroner. I don't even know what that is. Jeg vet ikke hva det for. But you're going to believe God. Men du skal tro Gud. I'm telling you, he's just asking you to lend him your boat. Han bare ber deg om å låne. He will give it back to you. Din båt. Han vil gi tilbake til deg. 100 times fold is his promise. Det hans løfte. But he won't give it back only financially. Han vil ikke bare gi det tilbake. He will give it back in healings. Men han vil gi det tilbake i miracles. I mirakler. And restoration for your family. Og gjenopprettelse for din familie. My God, this is the time. Dette er tiden. God already spoke to you, woman. Gud har allerede talt til deg, du kvinne. Yeah. You're watching right now. Du ser akkurat nå. And God told you, you're not going to give 12,000. Og Gud har sagt til deg, du skal ikke gi 12,000. You're going to give 120,000. Men 120,000. Hey, you can do it. Du kan gjøre det. Don't think about it twice. Ikke tenk you're going to call the numbers on the screen.
Men ring på nummer på skjermen. There is people that are watching. Det folk som ser via nå. Facebook and the Facebook social networks. Og sosiale nettverk. You're going to give right now and stand up with me. Nå, akkurat nå og stå opp sammen med meg. If God did it with Peter. Hvis Gud gjorde med Peter. Can he do it in your life? Kan han gjøre det i ditt liv? I wish somebody would make some noise and say amen, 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 amen. Amen. He will do it again. Han vil gjøre det igjen. Why were you standing just now? What? You want to give the 12. See, that's why Amen. God just keeps doing miracles. Amen. That's why God just keeps using you. Yeah. And you're going to see the harvest. Du skal se innhøstingen. All the way to your children's children. Til dine barnebarn. You know, the Bible says that a good man Bibelen sier at en god mann leaves an inheritance etterlater er to his children's children. Til hans Somebody say, I want to be a good man. I want to be a good woman, a good mother, a good father. Stand on your feet. Let's stop on feet. Show brandas da ista ista brans. Yen de brandsa branda brasta ita brans mois. Shem branda brasta. Oh, she's still drunk. There goes for your son and your son's sons. And your son's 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 sons. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Come on, sing it out. Let it rain. Open the floodgates of heaven. What are you waiting for? Let it rain. You have to call up right now. Du må ringe akkurat nå. Call the numbers on the screen. If you're watching online, du ser online, get on the website. Kom deg inn på websiden. God is calling you to give. Gud kaller deg til å gi. Now there is people that can't give 12,000. Så er det noen som ikke kan gi 12,000. Because you don't have the 12,000. For du har ikke det. I dare you to make it 12. Jeg utfordrer deg. Gjør det til 12. Make it 12. Whatever it is, just make it 12. Gjør det til 12. Jeg utfordrer deg. Maybe it's 1,200. Kanskje 1,200. Give to God now. Gi Gud det nå. 1,200. You can get up and say, you know, I'm going to give a seat of 1,200. Du kan reise deg og si, jeg skal gi en. And I'm going to do it right now. En også in 1,200. Peter saw the harvest over and over and over again. Peter så innhøstning og høsten av det igjen og igjen. Even when he didn't deserve it. Selv når han ikke fortjente det. He didn't have much faith. Han hadde ikke mye tro. But he came out of the boat and walked the water. Men han kom ut av båten og gikk på vannet. He didn't have much faith. Han hadde ikke mye tro. But he had the miraculous catch twice. He didn't deserve it. Han fortjente det ikke. But he saw his boat. Men han så din sin båt. And God did it. Og God så gjorde Gud det. And God said, "Will you lend me your boat to preach the gospel?" Gud sier til deg, vil du låne meg din båt så jeg kan forkynne evangeliet? What's your boat? Hva din båt? Your finances. Dine finanser. Your job. Dine jobb. What you have. Det du har. This is your time. Dette din tid. Now, if I'm a prophet of God. Hvis jeg en Guds profet. In the next 12 days, I løpet av de neste 12 dagene, you will have a mighty and supernatural harvest. Somebody clap your hands for Jesus. Så kommer du til å ha en mektig innhøstning. Miraculous catch. En mirakuløs fangst. Miraculous harvest. Mirakuløs fangst. Listen to me. At the end of this, at the end of this, I want to pray. Så vil jeg be. I want to pray for everybody here. Så vil jeg be for hver og en her. Are you in a rush? Har du dårlig tid? Do you gotta go watch Netflix? Må du gå og se Netflix? Netflix can wait. Netflix kan vente. Woo! I want to pray for everybody here. Jeg vil be for hver en her. I'm gonna lay hands on everybody here. Legge hendene på hver en. I love what you guys did in the morning. Jeg elsker det dere gjorde her I dag morges. People just passing by. Noen gikk gjennom denne tunnelen. The fire tunnel, that's how you call it. Brand tunnel. Fire tunnel. How about we do that tonight? La oss gjøre det I kveld. Hey! God is going to do great things. I'm telling you, I just saw it in the spirit. I just saw it. I just saw it in the spirit. And we're going to lay hands on everyone that has faith tonight. Where's the faith people? I can hear you, faith people. There you are. So we're going to have everyone come
So alle kan and do that tunnel of fire. Vi gjør denne, fire-tunnelen. And God is going to touch you right there where you are. Og Gud skal berøre deg akkurat der du But you have to stand up right now. Men du må reise deg akkurat 1200. 1200. 12,000. 12,000. 120,000. Eller 120,000. 12. 12. 120. 120. I don't know what it is. Jeg vet ikke hva det gjelder. But you have to believe God right now. Du må tro Gud akkurat nå. This gospel will be preached in this nation. Det evangeliet kommer til å bli forkynt I denne nasjonen. So let's go back to the beginning. Så la oss gå tilbake til begynnelsen. The Holy Spirit said. Den hellige ånd sa. And people will ask. Og folk kommer til å spørre. Why Norway? Hvorfor Norge? Why Norway? Hvorfor akkurat Norge? Out of all the nations, why Norway? Over alle nasjonene I verden, hvorfor akkurat Norge? Why the fire in Norway? Hvorfor ild over Norge? Why the supernatural in Norway? Hvorfor det overnaturlige over Norge? Because there have been men and women. Fordi det har vært menn og kvinner. On this nation. I den nasjonen. That have sown. Som har sått. With tears. Med tårer. With flesh and blood. Med blod og kjøtt. People of God like this family som denne familie, that has given everything og de har gitt opp sin familie, alt sammen, for revival for vekkelse. And because they lent me their boat fordi de lånte Jesus båten, I'm choosing Norway så velger jeg Norge. Are you going to lend them your boat? Vil du låne ham båten din? Why are you looking at me still? What are you waiting for? Get on that phone and call right now. Ring akkurat nå. I believe they can also give by text. De kan også gi gjennom SMS. Vips. How is that? How does that work? Vips på 2210. Vips på 2210. Vips på 2210. Og da også kan jeg gi på SMS på nummer 2210. Du skriver på SMS, skriver du først visjon, og så en mellomrom, og så beløpet, og navn og adresse til 2210. Eller ring 32 21 13 13. Listen to me. God is asking you right now. Gud spør deg akkurat nå. We're going to do the tunnel of fire. Vi skal gjøre den fire-tunnelen. But I believe God is testing your hearts. Men jeg tror Gud prøver ditt hjerte right now. Akkurat nå. For according to your sacrifice. For ifølge det I samsvar med ditt offer is your faith. Så din tro. I want to be a part of this. Jeg vil være en del av dette. I want to give. Jeg vil gi. I don't know how much you're going to give. Jeg vet ikke hvor mye du skal gi. It might be 120. Det kanskje 120. 1200. 1200. 12,000. 12,000. I don't know. Jeg vet ikke. But I want you to give something today. Men jeg vil at du skal gi noe I dag. Those of you that are going to give to God, just raise your hands. Yeah, I'm going to give tonight too. You know? Where are you? Where are you? Let me see you. Let me see you. Let me see you. Where are you? God is saying, will you lend me your boat? Du sier, vil du la meg låne båten din? Father, here we are. Herre, her vi. God says, I'm going to turn it around. Jeg skal vende det om, sier Herre. What the doctor said, det I'm going to turn it around. Jeg skal vende om, sier Herre. Ishi brama, shi brandita, ya. There was a very bad diagnose against you. But I'm turning it around. Three. Two. Three. One. Now. Oh, watch it. Yeah. Did it right now. Gud, you are not God. Oh, somebody pray in the Holy Ghost. God is here. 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 If you want to give with cards, you can do it on this, on both sides. Wow. Wow, yes, Father. There's a family. Den familie. It's a couple, it's a married couple. Det gift ektepar. You just lost your son. Du mistet akkurat deres son. Your only son. Den eneste son der har. This happened recently, about 2 weeks ago. For cirka 2 uker siden. They're not even watching right now. De ser ikke akkurat nå, faktisk. They're watching the replay of what I'm saying now. Se opptak av det jeg sier nå. Isn't that awesome? God knows everything. Gud kjenner alt. Jesus, that's awesome. Det fantastisk. They're watching the replay de ser opptak of this av dette, video. Av denne videoen. You're going through a hard time. Dere har det tøft. God says, Gud sier, don't be in sorrow no more. Ikke sørg mer. I will give you a harvest of children. Jeg vil gi dere en høst av barn. And the problem is the doctor said,
Och problemet är doktorn sa you shouldn't have, you shouldn't try anymore. Att du trengte inte pröva nå mer. God says try it again. Men Gud säger pröva igen. For I am healing your wife's womb right now. Jag helbreder den livmodern akkurat nu. One. Come on, people of God, clap your hands. Jesus is here. Klapp för Jesus, han är här. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, let's sing it again. One more time. Let it rain. Let it rain. Clap your hands one more time. Ge en applåd en gång till. Amen. Will you lend me your boat? Vill du låna mig din båt? There's a businessman that is watching right now. En businessman som ser akkurat nu. You do something that has to do with salmon. Salmon. Du har det något med lax att göra. And you need a bigger building. Och du trenger en större byggning. And there's a building you've seen, but it's too much for you. Och den byggningen som du har sett på, men den är för det för mig. God says, "Go in. I am giving it to you." Gud säger, gå till det. And I will provide to you everything. Och jag vill försörja för dig var enaste ting. Oh, but wait. Men vänt. You gotta sow. Men du må så. You must get on that phone right now. Du må bara ringa akkurat nå. God says, "Will you lend me your boat?" Gud säger, vill du låna mig din båt? To preach the gospel. Till att förkynna evangeliet. I believe we have some prayer request. Jag tror vi har någon bönebegär. Prayer request. Många bönebegär. Can you stretch your hands forward? Sträck dina händer. When you call with your gift, när du ringte med din gåva. I want you to give your prayer request as well because I want to pray for it. Så vill jag be att du ska ge ditt bönebegär också för jag vill be för det. Every prayer request is here. Vad eneste bönebegär kommer in. What are you waiting for? Vad väntar du på? 12,000, 1200. Believe God right now. Tro Gud akkurat nå. Stretch your hands forward. Och lyft dina händer. Father, I thank you for everyone. Far, jag tackar dig för var och en. That has been watching on television. Som har sett på TV. On social network. På sociala nätverk. And are have given the seed och har gett en lite frö and also their prayer request och också deras bönebehov. Father, do miracles right far, now. Far, gör mirakler akkurat nu. Angels visit every home änglar right now. Änglar besök vart enaste hem akkurat nu. Destroy every stronghold bryt right now. Bryt värsta fästningar. Break every chain bryt varje länke akkurat nu. Manifest och manifestera your glory din härlighet. You know every prayer request that du is written here. Enaste bönebegär in i denna. You know every name. Du känner vårt namn. I bless you. Jag välsignar dig. For you shall manifest your power. För du vill manifestera din kraft. In every one of them. I var enkelt av dem. In Jesus' name. I Jesu namn. Clap your hands one more time. Ge en applås en gång till. Do you still have time? Har du framdeles tid? Yeah. Ja. 15 minutes on the air. What are you waiting for? Vad väntar du på? We're going to be praying. Vi ska be. We believe that the fire that is here, vi tror att den eld som är här, is going to fall down on everyone watching. Ska falla på var och en som ser på. But especially those that take it by force. Men speciellt de som river det till sig med makt. Many people
are believing God for a great miracle. Mange tror Gud for et stort mirakel. Will you believe God? Vil du tro Gud? What he says. Når han sier, lend me your boat. Når han sier, lån meg din båt. I want Vision Norway. Jeg vil at Vision Norge. To preach the gospel. Skal, skal forkynne evangeliet. Will you lend me your boat? Call right now. Call right now with your gift. Med din gave. Let's all stand, please. La oss alle stå sammen. I want to pray for the fire of God in this place. Jeg vil be om Guds ild på dette sted. As we're praying for the people, når vi ber for mennesker, and the miracles are happening, og miraklene skjer, I want you to call the numbers on the screen. Så ring de numrene på skjermen. I want you to give. Jeg vil at du skal gi. And I want you to be connected. Og jeg vil at du skal være koblet sammen. To receive what God has for you. Hva Gud har for deg. Wherever you are. Hvor enn du er. In Jesus' name. I Jesu navn. So I would like us to do that. Vi skal gjøre følgende. Yeah. The people that was praying this morning. Vi ba I dag morges. Can you og come de som back? Her, ba her og the ba people I that was laying hands. Dere som var her og la hendene på. Are you here, some of you? Noen av dere her fremdeles I dag? Just come and we're gonna line up. Kom og så skal vi sette på stå på en linje. Yeah. Okay. First of all the people that were praying. De av dere som var og ba I dag morges. I want you to line up here. Stille på en linje her. Everybody else just wait, please. Og dere andre bare vent et lite øyeblikk, hvis ikke du var med dem også. Let's line up here. To linjer her. I'm gonna be at the end. Jeg kommer til å stå på enden. And what you're going to do. Og det du skal gjøre. Everybody else don't come yet. Dere andre ikke kom enda. What we're going to do. Det vi skal gjøre. We're going to come that way. Kommer derfra. And just walk here. Og bare this gå way. Her, denne veien. And we're going to be laying hands on you. Og vi skal legge våre hender på dere. Amen. Amen. Yes. Ooh. Oh my God. I see the glory of God on you too, guys. this is gonna be fire. This is gonna be glorious. Shodre brasa tata brosa. Oh brasa ya. Okay, yeah, that's what I'm talking about. Awesome, awesome, awesome. Oh, that's the tunnel right there. Det tunnelen her, klar. That's the tunnel right there. Well, Nelson, you're going to worship. Nå må du tilbe. Worship and bring the glory. Tilbe og bring as we pray. Som vi ber. God is going to touch you right there where you are. Gud vil berøre deg der hvor du. The fire is going to fall in this place. Guds ild vil falle på dette sted. I need people praying in the Holy Ghost. Jeg trenger noen ber I den hellige ånd. Come on, let's start praying in the Holy Ghost. We curse cancer. We cast out infirmities. Sicknesses and disease. Witchcraft. We're going to uproot it. Take it out. In the glory of God. Fall in everyone. Let me see your hands, guys. Let me see your hands. Start coming, guys. Kom igjen nå, kom igjen nå. Start coming. Gå på den andre siden, på den andre siden. This way, start coming. På den siden. Come on, people, pray the Holy Ghost. Be in hell. God is about to touch you. Gud skal berøre deg. Right there where you are. Akkurat der hvor du wherever you are. Hvor enn du the glory in this place. Gud særlig I dette sted. It's gonna move to your house. Det kommer inn til ditt hus. To your living room. Til ditt stue. It's gonna move to your car wherever you are. Til din bil der hvor du receive the glory. Ta imot Guds herlighet. Receive the fire. Ta imot for ille. Receive the impartation of God. Ta imot Guds break every chain. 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 Thank you.
Yes, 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 yes